God morgen. Hjertelig velkommen til klimarisikoseminaret som i regi av Kommunalbanken, Klimastiftelsen Trondheim kommune og Fylkesmannen i Trøndelag. Mitt navn er Harald Jakobsen, og jeg jobber i Kommunalbanken, hvor jeg er bærekraftsansvarlig. Er det noen Liverpool-supporter her? Yes, bra. Det er derfor jeg har sånn stemme i dag, så folk bare unnskylder da. Jeg skal ikke si så mye om Kommunalbanken, som enkelte kjenner til her. Vi er Norges nest største finansinstitusjon, har rundt 450 milliarder i forvaltningskapital. Har samtlige kommuner i landet som kunder, og omtrent halvparten av all kommunal gjeld er hos oss. Vi er 100% statseid aksjeselskap da. Blant de tingene vi gjør, klimarisiko er en av de tingene som har kommet på agendaen de siste årene, men vi begynte allerede i 2010 å utstede grønne obligasjoner og gi grønne lån til kommunene. Det er et lånetilbud som vi gir med en renterabatt for kommuner som ønsker oss å satse på blant annet å bekjempe klimarisiko, både med klimatilpassning, men også kutte utslipp og sånt som er den ultimate måten å tilpasse seg på. Jeg skal egentlig ikke si så mye her, annet enn å gi ordet videre til Anne Jortveit fra Norsk Klimastiftelse, som er en av samarbeidspartnerne som vi i Kommunalbanken har jobbet med i cirka det siste året og skal fortsette med. Det handler om å skaffe et kunnskapsgrunnlag og få formidlet det til kommunal sektor. For oss som kommunal sektors soleklart største tilbyder av lån, så er vi også avhengige av at kommunal sektor klarer å tilpasse seg de klimaendringene som vi vet kommer på en best mulig måte. Sånn er det når du har over 300 milliarder i utestående gjeld til en sektor, da er vi også som finansinstitusjon avhengige av å få kunder klar å takle den overgangen der. Så noen praktiske beskjed vil du kanskje gi. Jeg fikk beskjed om å si at for de som har PC eller noe sånt, eller vannglass, så finnes det sånn bord i stolene. Så for de som ikke har oppdaget det, så er det i hvert fall muligheter for det som kan være praktisk. Og så gir jeg ordet videre til dagens ordstyre. Ja, tusen takk. Så det er jo veldig kjekt at det kommer så mange midt på dagen for å lære om dette temaet, som egentlig veldig få hadde hørt om for en 2-3-4 år siden. Så i dag er det kunnskapsgaranti, og de som kommer her i dag, de kan veldig mye mer når de går herfra enn det de kunne da de kom inn, får man i hvert fall tro. Så er det sånn at Klimastiftelsen holder til i Bergen og har et litt kontor i Oslo også, så er veldig glad for å være samarbeidspartner med Kommunalbanken om et tema som kommer til å bli veldig mye viktigere de neste årene. Og det så man jo bare i dag, da det kom nye tall som viser at klimagassutslippene i Norge de øker. Og det betyr jo at behovet for å kutte utslipp og for å få en strengere politikk blir sterkere og sterkere. Og da kan ting skje veldig fort. Og da må man vite hvilken risiko man har for sine egne eiendeler og verdier i den sammenhengen. Så samarbeider Klimastiftelsen også med CICERO i dette prosjektet mellom Kommunalbanken og Klimastiftelsen og CICERO. Så har vi gitt ut dette heftet sammen, som er en introduksjon rett og slett til dette temaet, som man kan bruke både i kommunal sektor og ellers. Temaet i dag er jo både klimarisiko på det lokale planet, men også klima som finansiell risiko. Så vi har innledere som dekker de forskjellige emnene her. Så er det jo sånn at når man snakker om klima, så dreier det seg veldig ofte om å kutte utslipp. Men klimarisiko handler jo mer om hvordan klimaendringene og klimapolitikken påvirker mine verdier og mine eiendeler og mine investeringer og alt jeg kan forvalte. Og det skal Anders Bjartnes snart snakke om. Anders Bjartnes, som er min kollega, du var jo den første ansatte i Klimastiftelsen. Og du er redaktør for energi og klima. Og du er også redaktør for utgivelsene til Klimastiftelsen, og du er den i Norge som vil jeg påstå, som har jobbet mest og lengst med dette temaet. Så før du slipper til, så vil jeg en gang til takke Fylkesmannen i Trøndelag og Trondheim kommune for at de er med på dette arrangementet her. Vær så god, Anders, du har 25 minutter på deg, og vi har litt tid til spørsmål etterpå. Tusen takk, Anne. Hører dere greit? Da har jeg klart å skru på. Jeg skal ha med litt jukselapper her for å
Husk på alt sammen. Ja. Jeg skal dra gjennom og forsøke å forklare kort klimarisiko som en slags innføring i det temaet. Og der, vi begynte med det tidlig. Vi er nok ikke de som har jobbet mest med det, tror jeg det er andre som må ta si. Men vi var tidlig ute med å ta det som tema, for vi så at dette her var et område som ville komme og ha stor betydning på mange områder. Jeg skal si bare bitt litt om klimastiftelsen først. Vi skal bidra til at det skjer endringer som innebærer at vi kutter utslipp raskest mulig, og vi skal gjøre det gjennom kunnskapsdeling og informasjon. Og vi har masse gode relasjoner med akademia rundt i hele landet, som er viktige støttespillere for oss, og sånn at vi kan være trygge på at vi har backing fra kunnskapsmiljøene, enten det er NTNU her i Trondheim, det er Bjerknessenteret i Bergen, det er SISER og så videre, så er de med i vårt nettverk. Og så tørte vi etter hvert å begynne å kalle oss Norges grønne tankesmie. Det har på en måte vært helt fra starten av, men de siste årene så har vi liksom prøvd å gjøre det tydeligere. Vi ligger dette skjæringspunktet mellom akademia, næringsliv, politikk og media. Her skal vi virke og prøve å få ting til å skje fortere enn de ellers ville ha gjort. Og så har vi da dette publisist-genet som gjør at vi er opptatt av å drive med utgivelser av forskjellige slag. Enten det er 2-grader-magasinet, det er energi og klima, eller det er frokostmøtene som vi har, så jobber vi med redaktørplakat og kan da mene det vi vil, inntil vi blir avsatt. Og det er en veldig fin en trygghet å ha med seg når du driver dette feltet. Og det er fint for de som er støttespillere for oss også, for de kan bare si hvis det er vi gjør noe som er kontroversielt, så kan de bare si, ok, ja, men de der folka der, de har redaktørplakat i ryggen, og da trenger vi ta ansvar for det de måtte mene. Ok, klima og klimarisiko. Det har jobbet veldig mange i mange, mange år med klimautslipp og reduksjon av klimagassutslipp, enten det er i kommuner eller det er i bedrifter. Og da er fokus gjerne, hvordan kutter vi egne klimagassutslipp? Når vi snakker om klimarisiko, så vipper vi dette her litt rundt og begynner å spørre, hvordan påvirker klimaendring og klimapolitikk vår kjernevirksomhet? Enten det er en kommune, eller det er en bedrift, eller et land. Så kan en snu liksom perspektivet rundt, og da må du stille litt andre spørsmål. Det er en graf her som er hentet fra klimarisikoutvalget, som har sett på hvor stor sannsynlighet er det for ulike nivåer av temperaturstigning gjennom dette 100-året. Og når dere ser på den, så ser dere at den det mest sannsynlige, altså der det er størst sannsynlighet for at vi havner, er sånn 3 grader. Men det er også ganske sannsynlig, i hvert fall fullt mulig, at det blir vesentlig verre enn det. Og 3 grader er mye. Så poenget her, jo større økning, jo mer alvorlige klimaendringer vil vi oppleve rundt oss. Og hvordan er det du da skal oversette dette her til økonomisk eller finansiell risiko. Det er gjort et stort arbeid de siste årene med å systematisere og prøve å lage noen få litt orden på hvordan alt dette her kan tenkes å henge sammen. Og da er det skapt noen kategorier, utviklet noen bokser vi kan putte ulike former for klimarisiko inn i. Den ene delen, fysisk risiko, handler om klimaendringer. Overgangsrisiko handler om forandringer knyttet til klimapolitikk i ordets aller videste forstand. Og så har vi ansvarsrisiko, som handler om hvordan man kan bli saksøkt, eller om søksmål, mot beslutningstakere i land og selskaper som enten har ansvar for store klimagassutslipp, eller som har vist manglende vilje til å forutse økonomiske tap på grunn av strengere klimakrav, for eksempel. Jeg skal gå inn disse her forskjellige kategoriene litt grundigere med dere nå. Og dette er en veldig
riktig sorteringsbistand å se det på denne måten. Den fysiske klimarisikoen den deles gjerne inn i både den akutte og den kroniske varianten. Den akutte handler om mer styggvær, mer uvær og skader knyttet til det. Det ser vi jo at skjer. Vi ser det skjer over hele verden. Det er stadig en eller annen hendelse som innebærer at den blir minnet om at her er det mer ustabilt og farligere vær enn før. Den andre kategorien den handler om, som du gjerne kalles kronisk, den handler om effekten av endringer som over tid forandrer rammene og grunnlaget for samfunnet og næringsliv. Jeg tok med den her fra sommerskisenteret på Galdhøpiggen, som da nå er utsatt for det at den breen smelter, og så må de da rigge dette her annerledes og håpe at det funker greit noen år til oppe der. Et annet sånt eksempel er jo denne siste algeoppblomstringen i lakse, som har rammet laksenæringen. Er det knyttet til klimaendringer, eller er det ikke? Det er et usikkert spørsmål. Kan det være sånn at en sånn algeoppblomstring, hvis den inntreffer hvert 50. år, så er det sånn shit happens, ok, det lever vi greit med. Skjer det hvert 10. år, så kan det bety at den risikoen knyttet til den type skade er så stor at de må tenke nytt rundt hele den næringens virksomhet. Da. Sånn at når en da ser på det som er knyttet til da, altså klimaendringer og risiko knyttet til klimaendringer, så dukker det opp en haug med spørsmål. Som da beslutningstakere, enten det er i politikk eller i næringsliv, eller i administrasjon rundt omkring, må stille seg og hake av. Og i mange tilfeller så kan det være sånn at jaha, dette her er greit, dette her behøver vi ikke. Altså, vi har sjekket ut at det er i orden, vi kan fortsette, vi kan gjøre det vi har tenkt. I andre tilfeller så må en da ta andre beslutninger enn man ville ha gjort uten at vi hadde klimaendringer som truer. Dette her kan dere lese mer om både i kortversjonen i det vi har gitt ut, og ikke minst i klimarisikoutvalgets NOU for de som vil gå i dybden. Det er den fysiske klimarisikoen. Så skal vi hoppe over til overgangsrisikoen, som jo handler om all type risiko som oppstår i skiftet mot nullutslippssamfunnet. Det handler om politikk. Det handler om teknologi, det handler om markedsendringer. Hvis en ser det da, som et øyeblikk da, på makronivå i Norge, så kan vi være helt sikre på at oljen blir mindre viktig i norsk økonomi. Det er alle enige om. Så vet vi ikke hva klimapolitikken vil komme til å bety for oljeressursenes verdi. Generelt så kan vi si jo strammere klimapolitikk, jo mindre blir oljen og gassen verdt. Det er det store bildet, og det er i hvert fall sånn på lang sikt. På kort sikt så kan det være sånn at gass i en periode blir mer lønnsomt og har større verdi. Men i det lange bildet, ingen tvil om at oljeressurser blir mindre verdt, gitt at vi lykkes med klimapolitikken. Så skal jeg ta med det. Dette er en sånn graf som jeg er kjempeglad i. Jeg synes den er utrolig illustrerende, men du skal ha nerda litt med sånne energiscenarier og sånt for å se den. Poenget er følgende. Hvis vi fortsetter med olje og gass som før uanfektet, og dette er globalt, av klimatrusselen og forventning om sterke klimapolitikk, og bare kjøre på, investerer mer enn vi investerer i tråd med historiske data og erfaringer, og så inntreffer det en rask endring i etterspørsel og normsett. Og så ramler verdiene. Og så vi investerer langs den grå stipla øverst, og så skjer det noe dramatisk på et eller annet punkt, der langs den oransje streken,
Og så oppstår det da et gap som vil bety at det er mye såkalte stranded assets ute og går, altså at oljeressurser får mindre verdi. Dette er det verste scenariet for norsk økonomi. Og fortsatt er vi på makronivå. Så er det jo sånn at når en ser på det som handler om klimapolitikk å gjøre, så finnes den på alle nivåer. Altså, all klimapolitikk er lokal i den forstand at den har lokale virkninger, men politikken defineres jo på alt fra på FN-nivå med Parisavtalen, på EU-nivå. Norge er jo for alle praktiske formål klimamedlem i EU. Og det betyr at alt som er regulering på det europeiske nivået får virkninger her i landet. Og så har vi den nasjonale og den lokale politikken. Og skal du ta beslutninger i dette her kaoset, så må du altså ha et blikk på hele denne rekka da, fra Parisavtalen og ned til kommunestyrene. Og nå er jeg da ekstremt opptatt av CO2-prisen som betydning her. Altså CO2-pris, kostnaden å slippe ut CO2, det er jo sett på som hovedvirkemiddel i realiteten for å få dette skiftet til å gå fortere. Og CO2-prisen den slår inn på mange måter. Altså når strømmen har vært dyrere i vinter enn normalt, så har det i hovedsak sammenheng med at prisen på CO2-utslipp har gått opp i Europa. Det er kontraintuitivt at vannkraftnasjonen skulle få høyere strømpriser når CO2-prisen øker. Men det er det som skjer på grunn av sammenhengene i prisdannelsen i kraftmarkedet. Det er komplekst, men det er sånn det er. Så det å overskue virkningen av økte CO2-prisers betydning for ulike deler av økonomien, det blir veldig viktig når en skal se på dette her. En eller annen type beslutning knyttet til en del av næringslivet i lys av klimapolitikk. Bare på det lokale nivået så tok jeg med den her, den saken der kom i går. Det var altså et spørsmål om det bør innføres lokal vetorett for vindkraftverk i Norge. Og vi har jo da sett noen eksempler på at, nå skal jeg si, den her i strøket, at det er stor risiko også knyttet til fornybar energi. Det er ikke noe gratis lunsj for noen å gjennomføre endringer, sånn at det å bygge, da, det, om en da for 10 år siden var helt sikker på at det var riktig, og alle var enige og full backing på Stortinget og sånn, vi skal bygge vindkraft, så er det ikke sånn når det da kommer til stykket, viser det seg. Sånn at lokal politikk kan også ha stor betydning, for eksempel for et kraftselskap som skal bygge, i dette tilfellet av vindkraft, men det kunne vært brukt mange andre eksempler. Altså dieselforbud i storbyer er et eksempel som kan slå inn og virke på akkurat samme måte for innenfor bil- og transportsektoren, for eksempel. Og da går vi til et annet område her, og det er teknologiutvikling og hvordan det kan tenkes å slå inn. Dette her var en sak jeg så her forleden uke. Bertelsten har importert og solgt Mercedes-Benz og Peugeot i Oslo-området i 100 år. De har for få elbiler. De har for liten elbilandel i forhold til det totalmarkedet, og må ta ned sin virksomhet i påvente av at Mercedes og franske bilprodusenter får opp elbilandelen sin. Og det er jo da den summen av politikk og ny teknologi som endrer markedet for Bertelsten. Altså summen av elbilinsentiver, og at noen da er kjappere på labben med å utvikle elbiler, som har forandret rammene for deres virksomhet. Så har vi flyskammen. Og det er sånn, altså kanskje er vi en sånn der før og etter Greta Thunberg. Altså at et normsett som i samfunnet var annerledes før denne kampanjen og dette tok av i fjor høst, enn hva vi vil se etterpå. Det finnes noen sånne historiske paralleller som en kan dra, men at vi forandrer holdning, og at ting da, altså ting som var helt ålreit, som å røyke inne da, røyke i bil, det var jo da vi vokste opp, var helt innenfor. Men det er jo nå sett på som fullstendig absurd å sitte inne i en bil og røyke sigaretter. Kanskje er det
en lignende forandring i norm som inntreffer her. Den har da, altså SAS har da begynt å se det i Sverige på antall solgte billetter, ikke i Norge ennå. Nå sa jeg i dag, det var en brite som var ute og snakket om at vi nå måtte skatte dette her ordentlig. Og kanskje det da får en endring i forhold til flyforbruk. Det var også, så jeg en i Frankrike forslag om å nå forby fly på noen korte distanser, så Paris-Bordeaux, på europeisk nivå, Schiphol-Brussel, Amsterdam-Brussel. At det er altså strekninger som det ikke gir noen mening å fly folk på, de kan ta tog i. Og da, ok, så vinner da, er det en eller annen grønn politiker som får backing fra det og stiller krav om det, en eller annen regjeringsforhandling i Nederland, og vipps, så er det forbudet mot flytrafikk mellom Schiphol og Zaventem Airports innført. Og stakkars KLM og Brussels Air, som da mister inntekter på en sånn type endring. Dette tror jeg kan, er altså ting som kan komme til å inntreffe her. Så når vi da igjen begynner å stille spørsmål, hvordan er det denne omstillingen påvirker næringsliv, så må en da igjen begynne å hake av. Hva skjer med næringslivet i min kommune, min region, i denne overgangen? Er det mange bedrifter som får det tøffere når oljen blir mindre, får mindre betydning? Og da snakker vi ikke om en sånn konjunktursvingning. Da snakker vi om en strukturell nedgang, og det er noe annet. Hva betyr det for skatteinngang og sysselsetting hvis det inntreffer en sånn type forandring? Er det nok grønne arbeidsplasser underveis? Kan vi gjøre mer for å dempe ulempene knyttet til denne omstillingen? Og også kanskje noe vi må være mer og mer oppmerksom på, altså hva slags type sosiale eller fordelingseffekter har den ene eller den andre endringen som kan tenkes å inntreffe. Den siste kategorien er ansvarsrisiko. Jeg skal ikke bruke så mye tid på det, bare dra gjennom et par eksempler på det. Det ene er dette. Altså at oljeselskaper holdes økonomisk ansvarlig for kostnader ved klimaendringer som er inntrådt eller vil inntre. Dette er jo særlig i USA, som er jo konger på å saksøke hverandre. Og det er mest av det der. Ved at dette var et tilfelle fra California, vi har det i New York, vi har noen som er knyttet til mer sånn klassisk investorbedrageri-type logikk, andre er mer mot kort og godt, ok, dere har ansvar sammen for 10% av verdens klimagassutslipp, nå må vi bygge høyere, mer flomvern og sånn, dere må ta 10% av regningen. Det er den ene kategorien. Og så er den andre som vi så da, som er lokal her. Det var en sak fra forrige uke. Denne saken her har jo versert over lang tid i Gudbrandsdalen etter at det var en flom som tok et hus, og så ble det satt opp igjen, og så kom det en ny flom og tok det samme huset, og så ble det satt opp igjen. Hvem skal ta kostnaden med dette? Og da vant altså da Nord-Fron kommune. De fikk lagmannsretten med seg i forrige uke på at det er gjensidig som skal ta kostnaden ved den siste gjennombyggingen også. Om den ender i en eller annen høyesterettsavgjørelse, aner ikke jeg. Men denne type løsninger er jo noe vi kommer til å se mer av fremover. Så er det et poeng her, og det er det at det tror jeg er sånn som for Norge, for oljelandet Norge, som er viktig å ha med seg, og dette er da et sitat fra Klima- og Risikoutvalget, altså, selv om da en saksøker ikke skulle vinne fram, så er det likevel en kostnad ved å bli saksøkt. Altså, Maldivenes finansminister går etter oljefondet og vil ha liksom kloa i en slant derfra, så kan vi være ganske sikre på at Financial Times vil gjøre et nummer ut av det. Ikke sant? Omdømmetap. Den nest siste foilen jeg skal vise dere er denne. Og det er et analyseverktøy som er hentet fra
det som heter Task Force on Climate Related Financial Disclosures, som er mye av rammeverket og grunnlaget for det arbeidet som pågår. Dette var, det var den britiske sentralbanksjefen som tok initiativet til det. Han satte Michael Bloomberg til å lede arbeidet med det, og så lagde de da en svær rapport som inneholder mye informasjon, og som i første rekke har som oppgave å tvinge selskaper til å rapportere i henhold til en bestemt standard. Men dette skjema kan brukes overalt. Det kan brukes av en kommune for å se hva slags trusler er det som møter oss, hva slags muligheter er det vi har, hva slags betydning vil det ha for økonomien. Det kan brukes av et land, av et selskap, av en industrisektor som hjelp for å analysere og stille de riktige spørsmålene. Er det noe her vi må være opptatt av og passe på for vår del? Så skal jeg avslutte med den. Det er liksom kjernen i dette. Fortell oss hvordan du skal tjene penger hvis klimapolitikken lykkes. Fortell oss hvordan du skal tjene penger hvis klimapolitikken lykkes. Det er på mange måter den helt avgjørende spørsmålet å kunne svare på i en verden der klimapolitikk og reguleringen av forskjellige slag blir viktigere og viktigere. Tusen takk. Ja, flott. Tusen takk. Gi en applaus til Anders da. At de foilene til Anders de blir lagt ut, og alle dere som er her i salen og de påmeldte får mail med alle disse foilene etterpå. Så hvis noen lurer på det, så trenger dere ikke tenke mer på det. Er det noen som har spørsmål til Bjartnes? Vær så god, reis deg opp. Da tar vi to spørsmål. Mikrofon, Harald, du kan være mikrofonmann. Hei, Ola Dimmen, Besteforeldreaksjonen. Du sa ikke noe om vippepunktproblematikk. For inntrykk av at global oppvarming er nærmest en linjær kurve. Men hvis Nordpolisen smelter for eksempel, så ser vi da straks at da kan det skje et veldig farlig vippepunkt. Og hvorfor var ikke det med i dine vurderinger av risiko? Nei, fordi at hygien kommer. Altså, ja, det kunne godt ha vært med enn noen resonemanger rundt det. Og det er klart at hvis da sånne type endringer inntreffer, så vil det kunne være, altså vil den i økonomisk forstand forandringene inntreffe mye mer radikalt og drastisk. Da. Og ditt og større skade. Hygen fra Meteorologisk skal fortelle oss etterpå hvordan dette kan, hva vi kan forvente oss fremover, og det er en rikelig anledning til et spørsmål til han også. Vær så god. Ja, hallo. Gjertrøberg, Miljøpartiet De Grønne. Du visste i den siste sliden en måte å beregne klimarisiko og finansrisiko for kommunene. Er det noen som har gjennomført den her? Allerede? Det som er bra, det er jo neste foredrag. Ja, det kommer. Den, han er Åmund Lunde fra Pensjonsforsikringen. Ja. Skal jo rett og slett fortelle litt om hvordan de har gjort det der. Ja. Jeg foreslår at vi går rett over på han. Vi går rett over på han. For det er nemlig neste taler, så det var en veldig, veldig fin innledning. Ja. Takk til deg, Anders. Du blir jo her hvis noen vil stille spørsmål. Kan vi snakkes i pausen? Ja, Oslo Pensjonsforsikring er jo en, rett og slett en som forvalter pensjonspengene til alle ansatte i Oslo kommune. Og til også ansatte i Oslos kommuners AS-er som Ruter og Sporveiene, og de gamle, og også ansatte i noen av helseforetakene. Og dere forvalter, Åmen, du kan komme opp etter hvert, men Oslo Pensjonsforsikring forvalter drøyt 100 milliarder kroner, så det er jo ikke småpenger det heller, og bruker ikke penger på egen bærekraftsavdeling. Jeg har løpt rundt ganske mye i Norges land nå og intervjuet folk som jobber i bank, og de er kjempefornøyde med at de har skaffet seg en bærekraftsavdeling. I Oslo Pensjonsforsikring så gjør de ikke det, for de mener at dette må forvalterne kunne noe om selv. Det nytter ikke oss å spørre liksom, bærekraftsavdelingen hva man skal gjøre nå. De må ha det innabords. Det skal Åmund, som er administrerende direktør i Oslo Pensjonsforsikring, si litt om. Og rett og slett temaet ditt er slik identifiserer vi finansiell klimarisiko, slik rapporterer vi på klimarisiko, og dere er jo en pioner, vil jeg si, siden dere har tatt i bruk det skjemaet som Anders viste. Vær så god, Åmund Lunde. Tusen takk. Hører dere meg?
Det er bra. Jeg skal bare berolige dere. Jeg skal ikke snakke om pensjon. Det er ikke så, jeg kjenner bare én her i salen som kan noe om temaet, så dere skal slippe det. Men det som takker først for invitasjonen til å komme og fine ord. Det som vi har jobbet med i Oslo Pensjonsforsikring, eller OPF, det er hvordan skal vi tenke klimarisiko, og hvordan skal vi forstå det. Mye av det har vi gjort, holdt jeg på å si, helt på egen hånd. Til de som er politikere, så kan jeg fortelle at vi fikk et spark bak fra Oslo kommune, som er vår eier, og det hjalp. Som spark bak generelt gjør, så har det en virkning. Når det gjelder metoden som vi bruker, så mener jeg den er akkurat like relevant for dere som jeg da sier det, at dere driver med samfunnsplanlegging. Hvordan kan man se for seg at endringer vil bli i alt som har med lokal økonomi eller global økonomi, enten som følge av klimaendringene eller som følge av tiltakene mot klimaendringer? Og jeg pleier å sause sammen det som har med klimarisiko i samme bolken. Det er både tiltak, og det er de fysiske endringene. Og det her er en liste over ting som har vært aktuelle i Trøndelag i det siste. Det ene vi ser er jo vindmøllene. Anders har vært innom det. Det spennende med vindmøllediskusjonen, at den kommer, det er jo fordi det er blitt lønnsomt å bygge vindmøller. Det er blitt lønnsomt å forsyne verden med solkraft, og så videre. Det har skjedd enorme endringer på teknologisiden i løpet av de siste 5-10 årene. Og hvis dere går og leser bærekraftsanalysen til Statkraft får alt for liten plass i media rundt den fantastiske analysen de har gjort, så sier de at i løpet av 5 år så kommer solkraft til å utkonkurrere kullkraft fra eksisterende kullkraftverk. Altså ikke nybygde kullkraftverk, fra kullkraftverk som er i drift i India. I løpet av 10 år så kommer vindkraft til å utkonkurrere elektrisitet fra kullkraftverk i Europa, i Vest-Europa, hvor det blåser mye. Kostnadene stuper. Jeg skal komme innom en som har tapt veldig mye på det etterpå. Og det gjør at disse nye energikildene, de kommer frem, rett og slett av lønnsomhet. Og jeg er sosialøkonom, så jeg pleier å være opptatt av hvordan funker markedene, klarer vi å vri etterspørsel og så videre, i den retningen at samfunnet går i en riktig retning. Og det kommer dere til å høre litt mer av. Så noen sånne spørsmål. Jeg har for eksempel også med, kommer Trønder Energi til å tjene penger på vannkraftproduksjon? Det er ikke sikkert at vannkraft blir så veldig lønnsomt. Det kan bli veldig lønnsomt når det blåser lite og sola ikke skinner. Men da må du klare å spare på kraft, da må du klare å spare på vannet til den situasjonen. Og så må vi ikke ha alt for mange sånne kabeldiskusjoner. Ok. Dette er det eneste jeg skal si om pensjon. Kommunal tjenestepensjon, som er det jeg driver med, den er i motsetning til den som staten driver med, den er fondert. Så når tok et eksempel her, en som tjener under 27 år, så da ut fra alderen på min datters veninner, så heter hun Emilie. Og hun har vært medlem i 3 år, og hun skal få pensjon når hun velger å ta den ut, og den skal hun få hele livet sitt. Og da tar vi 10-12 000 kroner i året, og så, med mindre det skjer uførhet eller død, så skal de plasseres i finansmarkedene, vi skal forvalte dem, helt til hun begynner å ta ut den pensjonen, og så lenge hun lever. Og det er 40, over 40 år til hun skal ta ut den pensjonen, og da skal hun ha den i 30 år. Så det er et 50-75 års perspektiv på forvaltningen av de pengene. Og det kan skje innmari mye, og det vil skje innmari mye. Og det er den logikken som vi prøver å få med. Det var dagens pensjonskurs. Så hvordan er dette i en litt sånn politisk setting?
Da vi kom opp med hvordan skal vi drive klimapolitikk i OPF, så hadde vi noen møter og diskusjoner med vår eier Oslo kommune, og så sa vi det. Oslo kommune, de har et veldig ambisiøst mål. De skal bli klimanøytrale i 2030, og det er da ikke kommunen som administrativ enhet, men kommunen som geografisk område. De har et vel av virkemidler som er veldig treffsikre. Bompenger er jo en diskusjon. Parkering er en diskusjon. Det er anleggelse av sykkelveier, det er avfallshåndtering, alle mulige ting. Alt mulig styrer en kommune innenfor demokratiets rammer. Det siste er at mange av disse tiltakene de koster godt med penger. Så det vi har sagt, målet vårt, det er at vi skal sikre at kommunen har så lave pensjonskostnader som mulig, og oversatt i denne sammenheng er at vi kan ikke gjennomføre klimatiltak som innebærer at Oslo kommune får høyere pensjonskostnader, for da har de mindre til å drive klimatiltak. Så vi må prøve å tenke på den måten. Og våre virkemidler, vi har verden som arena, kan man si, i den forstand at vi investerer over hele verden. Vi har ikke noe særlig virkemidler. Det der å drive og selge seg ut er ikke nødvendigvis et virkemiddel som funker. Det kan funke for oss, men det funker ikke nødvendigvis globalt. Alltid. Og vi kan, så sånn sett så er det å overbevise de selskapene som vi investerer i, og lære seg hvordan ta de hensyn til klimarisikoen, og så kan vi prøve å påvirke dem i riktig retning. Vi kan la være å investere i noen, vi kan velge å investere mer i andre, og det er hvordan vi kan gjøre dette på en kostnadseffektiv måte. Så er det mange av dere vil kjenne til, og det var en sak fra KLP forrige uke rundt dette som heter samfunnsansvarlige investeringer. Og staten driver med det gjennom oljefondet, store brannene, store på det også. Dette handler ofte om å ikke ville tjene penger på en bestemt måte. Det er noen ting som vi ikke vil være assosiert med. Våpen, tobakk, brudd på arbeidsrettigheter og så videre er typisk sånne tiltak. Klimakrisen og klimahensyn i våre investeringer har ingenting med det å gjøre. Klimakrisen er en fundamental krise som vil ramme alle økonomier. Alle vi som investerer og sparer penger, for det er det man gjør når man driver med pensjon. Det er jo der alle oss har den vesentligste delen av vår finansielle sparing, den har vi i pensjonsordningen vår. Og det som vil skje, det er en del bedrifter som vil gå konk. Enten fordi de har produksjonsprosesser som ikke tåler klimaendringer, de tåler ikke CO2-avgifter, markedene deres vil bli borte, det vil komme helt andre og nye produkter som vil prøve seg frem for å vinne i nullutslippssamfunnet. Masse industrianlegg, de vil bli helt verdiløse, enten på grunn av at de er avhengige av kullkraft, for eksempel, eller de har noen produksjonsprosesser. Jeg kommer med et par eksempler på dette etterpå. Energiproduksjonen må legges om, det kommer jeg også tilbake til, fordi vi må bort fra fossile brensler, og det er fossilt brensel i dette sammenhengen er ikke bare kull, det er ikke bare olje, det er også gass. Alt dette må skje. Og jo mindre vi får til av lagring, jo mindre vi får til av reduksjon fra landbruk og fra industriprosesser og så videre, jo mer av klimagassutslippene må komme fra energireduksjon og endring i bruken av energi. Og så vil det komme noen som vil lykkes. Det skal jeg også si litt om. Det er veldig vanskelig. Og her er på en måte vår enkle metode som jeg mener at er like relevant for dere. Prøv å tenke dere at en bedrift den har en produksjonsprosess. Og som innsatsfaktorer så har vi energi, kapital, som jeg representerer i denne sammenhengen, det er råvarer, det er fabrikker og masse annet.
Jeg fikk ikke til å, jeg er ikke så god på PowerPoint, så jeg fikk ikke fylt inn noen flere inni her. Men dere kan sikkert like mye om det som meg. I alle disse elementene her så er det typisk fabrikken, typisk råvarene, så er det denne fysiske klimarisikoen. Når det gjelder energien, så er det overgangsrisikoen. Altså, vil den energitilførselen bedriften har i dag, vil den være tilgjengelig i fremtiden? Vil kapitaleierne akseptere at du tar klimarisiko? Shell har nå i årsrapporten sin, jeg har bare hørt det, jeg har ikke lest det, men de har skrevet at en av deres risikoer, det er at investorene ikke vil kjøpe aksjer eller obligasjoner i Shell, fordi de mener at Shell har delvis skyld i klimautfordringene, og de tilpasser seg ikke. Shell kan noe om dette, de kan det fra apartheid-kampen. Dette gjelder alle oljevirksomheter. De har den typen risiko. Så går alle disse innsatsfaktorene går inn i en produksjonsprosess. En eller annen fabrikk hvor det skjer noe med denne inputen, og så skjer det noe inni her, og så skal dette transporteres. Vil disse produksjonsprosessene, hvis vi kjenner industrien, produksjon av aluminium for eksempel, ender med utslipp av 3 tonn CO2 per tonn aluminium, tror jeg. Bare med omdanningen av bauxitt til alumina. Og produksjon av kunstgjødsel brukes det mye CO2. Produksjon av sement brukes det mye, slippes ut veldig mye CO2. Også i disse prosessene her, så er det stor klimarisiko. Transport, den har vi vært innom, og så kommer du til salg. Og da er det jo både, hva vil vi som er forbrukere gjøre? Vil vi kjøpe, vil vi være opptatt av å kjøpe ting som er CO2-frie? Hva betyr avgiftene for dere? Hva gjør konkurrentene? Og hvilke alternative produkter dukker opp? Jeg var innom aluminium. Et av de selskapene som vi har investert i vår aksjeportefølje, det har vært Hydro. Da har vi tenkt klimarisiko. Nesten fullt ut. Men det var en ting som vi ikke tenkte nok på. Hydro er en av de mest effektive aluminiumsprodusentene som finnes i verden. De har en energisammensetning som er bedre enn veldig mange andre aluminiumsprodusenter. Mye av det produseres i Norge, og så kan man sikkert tenke litt rundt grønne sertifikater, hvor grønn er noe norsk strøm, men det er noe så. I Qatar så bruker de mye gass. Så det er ikke sånn at det er CO2-fritt, men de har en vesentlig bedre energisammensetning enn veldig mange andre. Og så har våre forvaltere trodd og tenkt at aluminium er mye lettere enn stål, og derfor så vil en overgang og det er viktig å få ned for eksempel på biler, og få ned vekten. Og det ser du på, når du leser om biler i dag, så snakker de mye om hvor mye aluminium de har puttet inn i bilen. For å få ned vekten. Og så var det dette her greia her i Brasil da. Hvor de har etter oppkjøpet av Vale i Brasil, så har de fått tilgang på veldig mye råvarer. Det bauxitt, som de da skiller ut det som heter rød søle, og det lagrer de på i svære bassenger rundt disse anleggene sine i Brasil. Og så kommer flommen og styrtregnet, som kommer mye oftere under klimaendringene. Og det har da vært en katastrofe for Hydro de siste halvannet årene. Nå er de i ferd med å få dette opp igjen. Typisk eksempel på klimarisiko. Og typisk hvordan man må prøve å tenke hele denne prosessen når man ser på hvordan vil ulike næringer og bransjer klare seg.
denne kjenner dere til bedre enn meg. Jeg har vært innom da. Men jeg tror det er et par punkter som er ganske viktige. Og jeg skrev et innlegg i Dagens Næringsliv her for en måned eller to siden. Etter å ha hørt på diverse etter landsmøter som snakket om fremtiden til norsk olje og gass. Og jeg skal ikke si at norsk olje og gass ikke har en fremtid, det er ikke det jeg mener. Men jeg mener at om den er lyserød, som noen vil si, det må man spørre seg om. Og det er ikke sånn at enten så satser vi på velferdsstaten og bygger ut masse mer gass, eller så tenker vi miljøvennlig og lar det ligge og godta den inntektsnedgangen. Det er ikke sikkert det er det som er svaret. For å lære litt om de der store makroendringene, så vil jeg anbefale dere å gå på IPCCs sider, og så se på den rapporten de hadde om 1,5-gradersmålet. Det er utrolig lærerikt. Her har det altså deltatt. Det er fantastisk mange forskere som har deltatt, og de skriver om dette på en veldig instruktiv og god måte, har gode, en god terminologi når det gjelder å vise hva er de veldig sikre på, hva er de svært sikre på, hva er de nok så sikre på, og så videre. Bruke antagelig sånne konfidensintervaller og alle mulige sånne ting. Så har de da tegnet opp noen scenarier. Hva er det som skal til for å klare å nå 1,5-gradersmålet, eller ambisjonen, som det vel kalles, til forskjell fra 2-gradersmålet? Hvis du ikke får til vesentlig lagring, hvis du ikke får til denne omleggingen av viktige produksjonsprosesser i industri og landbruk, så sier de at for å komme i mål, da er det liksom bare én kilde som gjenstår, og det er energibruk. Og her skal vi, altså CO2-utslippene skal halveres innen 2030, det er 11 år til. Og så skal de være i null netto i 2050. Da må energietterspørselen ned med 32%, altså en tredel fra i dag. Og sammensetningen må endres vesentlig. Og her har dere Frøya og Fosen-diskusjonen. Femgangeren på produksjon av fornybare energikilder. Og i denne sammenhengen er det som regel sol og vind. Kjernekraft må opp. Det har noe med grunnlast og så videre i kraftsystemet, slik at det kan produseres også når vinden ikke blåser. Og så sier de altså, kull borta, olje nesten borta, gass ned med 75%. Og det er litt annet enn det en del norske politikere og norsk olje og gass sier. Det har vært en sånn vedtatt sannhet at det er en stor fremtid for norsk gass fordi utslippene er så lave. Nå vet vi at verden tåler mye mindre utslippsreduksjon enn det vi trodde før. Og da kommer dette til og da må også altså, til og med gassen ned. Og da er det jo interessant da, for dette, når det gjelder gassen, og jeg er fortsatt på dette eksempelet, dette bestemmes jo ikke nødvendigvis i Norge. Vi kan bestemme hva vi vil, men det er jo noen som må kjøpe den. Og disse landene her, Tyskland, Storbritannia, Frankrike og Belgia, det er kjøperne av norsk gass. Og de har alle vedtatt at de skal bli klimaneutrale i 2050. Ingen av de skal, alle disse skal forholde seg til disse scenariene eller noen andre scenarier på en eller annen måte. Hvis dere da tror at vi har investert veldig mye i kull, olje og gass, så tar dere feil. Vi mener at dette er veldig høy risiko.
Det kan være at det blir lønnsomt. Det kan godt være at man får til veldig mye lagring. Man har ikke fått til så veldig mye ennå. Vet ikke helt hvordan man skal lagre eller fange karbon. Men det er betydelig sannsynlighet for at det også må skje noe vesentlig med gass etterspørsel. Og dette er bare et sånt eksempel på en måte å tenke klimarisiko sånn som jeg satte det opp. Hvordan er denne, hvordan utvikler markedene seg? Hvem er kjøperne, og hvem skal produsere det? Hva kommer til å skje med priser? Hva kommer til å skje med disse innsatsfaktorene? Det som vi gjør når vi passer på de 100, det var, Anne sa at det var drøyt 100 milliarder, og nå har børsen falt, så da er det snaut 100 milliarder. Men det er at vi forvalter aksjer. Vi har en stor egenforvaltet portefølje. Der vurderer vi selskapene som vi investerer i utifra hva de tåler av prisendringer på energi, og hva hvor høye CO2-avgifter de kan tåle. Veldig mange selskaper fremstår jo som ikke... Altså, hvis du tenker på Google eller sånne ting, så tenker man at nei, det er ikke, de er ikke utsatt for dette. De har noen kjempesvære datahaller som de skal kjøle ned. Så det å gå gjennom systematisk og tenke på alle disse produksjonsprosessene som jeg viste dere stilisert i sted, og skjønne hvor er det disse selskapene bruker av input. Selv om de selger en enkel vare på nettet, så kan det være eller en enkel tjeneste på nettet hvor det heller ikke er så mye transport, så kan de være utsatt for det. Så har vi i tillegg til denne metoden som jeg beskriver, så har vi et mål for utslippsreduksjon, og da har vi sagt at klimagassutslippene fra de selskapene vi er investert i, den skal ned med 45% innen 2030, og vi er vel ned 58% nå. Så det har egentlig gått ganske radig. Når det gjelder obligasjoner, som er det alternativet dere har til å låne i kommunalbanken, men vi kjøper obligasjoner av og til i kommunalbanken også, så har vi dialog med utstederne. En av de som vi har hatt dialog med, som er veldig artig, det er Norgesgruppen. De som driver Meny og Kiwi og alle disse, og har en veldig stor grossistvirksomhet. Nå har vi lånt penger til at de skal etablere vindmøller på noen av disse kjølelagrene sine. Og det er et svært lager når man kjører inn mot Oslo, så har de et svært lager langs Østre Aker vei, hvor de har strøket ut at de har 9000 kvadratmeter med solcellepanel på taket, og erstattet det med at det er 15000 kvadratmeter med solcellepaneler. Og skal få gjort noe med, og skal få overgang til gass og elgående lastebiler som kjører ut til butikkene. Så det skjer veldig mye. I mange virksomheter så skjer det veldig mye på klimafronten. Og det er noe av det vi lærer når vi har på dialog, eller når vi er på seminarer eller sånne ting. Det er hvor mange det er som faktisk gjør veldig mye. Og det er veldig spennende. Så kjøper vi grønne obligasjoner. Ikke fordi vi... og det kan sikkert kommunalbanken fortelle mer om, men det er typisk, de er knyttet til noen formål. Vi aksepterer ikke at vi skal ha lavere rente fordi vi kjøper en grønn obligasjon snarere enn en svart den, men det er mye mer sannsynlig at vi kjøper en grønn den, fordi det er noen utstedere som er opptatt av disse forholdene. Så driver vi med eiendom, og der går det på miljøsertifisering av bygg. Det går på riving og bygging. Vi holder nå på å rive et svært bygg i Oslo-området, erstattet med et annet. Da har vi veldig høye miljøkrav til hvordan den nye bygningen skal se ut, men også til hvordan vi river. Og så driver vi nå. Vi har masse penger plassert hos andre forvaltere. Alt fra KLP og Store Brann til små kjempedyre forvaltere i London. Og der jobber vi nå med å kartlegge hvordan håndtere de klimarisikoene. Det er et av de tiltakene vi jobber med nå.
De trenger ikke gjøre det nødvendigvis på vår måte, men vi skal vite at de er bevisst dette som tema. Jeg hopper over den. Jeg skal ta eksempel. Det som vi ikke har gjort så veldig mye av, som mange har lyst til, det er å, ja, men nå har vi identifisert masse som vi ikke har lyst til å plassere i. Hva plasserer vi i da? Da går vi i det som er liksom helt i front når det gjelder, tilpasningen til nullutslippssamfunnet. Problemet med det er at vi vet ikke helt hva det er. Vi har puttet masse penger i vindmøller og selvfølgelig norsk kraft og så videre, alle mulige ting som vi kan si er grønt, men det er veldig mye. Vi vet ikke helt hvordan denne økonomien kommer til å se ut i 2030 og 2050 og fremover. Og jeg har tatt med eksempler, dette er en kommentar fra Dagens Næringsliv, hvor Tor Christian Jensen sier at det er noe dypt sørgelig over at Jens Ulltveit Mo tvinges til å brenne av nye 40 millioner kroner på denne zombien. Det er rekk. Han må satse på at det finnes en egen plass i himmelen for folk som har investert tungt i miljøvennlig teknologi. Han har sikkert så han klarer seg, han. Han ble rik på å ta mye risiko, og nå er han ikke fullt så rik på å ta mye risiko. Men poenget er at han har puttet masse penger inn i noen som skal produsere solcellepaneler, og det har ikke lønt seg. Ikke fordi det ikke har gått bra med solcellepaneler, men det er noen som har klart å produsere solcellepaneler mye billigere enn det den bedriften han eier. Og det er som program for å putte masse penger inn i den og den typen. Og det er sånn at risikoen for mange av de virksomhetene som driver med Norgesgruppen, Yara og så videre, som er flinke på å tilpasse seg til klimaendringer, risikoen er jo at tiltakene ikke kommer. Og det er da også vår finansielle risiko. Og i vår klimarapport, som følger da dette som Anders var innom, en sånn anbefalt modell, så har vi prøvde å beskrive etter å følge da denne anbefalingen fra en sånn internasjonal gruppe, hvor blant annet Martin Skanke, som er styremedlem i Kommunalbanken, er ikke det? Ja, han ledet klimarisikoutvalget. Han var med i en sånn internasjonal gruppe under Bloomberg, som kom opp med et rapporteringsapparat. Og da starter man med å beskrive styring, og dette har vi gjort over 5 sider i årsrapporten vår, hvordan tilnærmer vi oss klimarisiko? Hvordan forstår vi det? Hvem i selskapet er det som driver med det? Hvordan er det forankret? Er det implementert i virksomheten vår? I hvordan vi tenker? Så beskriver vi alle mulige risikoer innenfor det kapitalforvaltning. Vi forsikrer masse bygninger for Oslo kommune. Har Oslo kommune tenkt nok over klimarisikoen? På bygningene. De har tenkt masse på klimarisiko. Har de tenkt på det, på det vi forsikrer? Og så går vi gjennom alle disse risikoene som er der. Har vi ansvarsforsikring? Kommuner har jo ofte ansvar for tilbakeslag. Altså hvis det regner veldig mye og dette slår opp gjennom kloakken og så videre. Har vi den typen risiko? Eller har vi som forsikringsselskap har den ikke, fordi vi har ikke tatt imot den forsikringen fra Oslo kommune. Har dere som representerer kommuner, har dere den risikoen? Eller har dere klart å forsikre den bort? Og hvor mye, hvis dere klarer å forsikre den bort, hvor mye mer må dere betale for den i fremtiden? Fordi ingen vil ha den risikoen. Så beskriver vi hva vi gjør. Hvordan vi jobber med investeringene våre, hvordan vi jobber med forsikringsbestanden vår, ganske detaljert. Og så beskriver vi da hvordan vi måler dette her. For egen del så må jeg si at det å skrive den rapporten, det var veldig nyttig. Jeg kom på et par sånne risikoer som vi ikke hadde tenkt på. Og det er jo ofte det som skjer hvis du bruker rapporter til det gode, nemlig ikke til å avrapportere til noen andre, men til å lære selv, så får du godt igjennom det. Og det var, for min del så var det nyttig.
Og da ble det veldig tydelig for meg at den kan du si, største risikoen vi har, det er at tiltakene ikke kommer. Da funker ikke nødvendigvis denne investeringsmetoden hvor vi ser på hvordan ser, prøver oss å tenke på hvilke bedrifter er det som ikke vil lykkes i nullutslippssamfunnet. Da har vi valgt bort en del bedrifter som kommer til å gjøre det bra. Det går til helst ikke ellers, men da er det det som er metoden. Og i hvert fall har jeg tenkt gjennom alle disse tingene. Og noe av det vi sier, det er jo at, jeg tror Anders var innom det også, det må være lønnsomt uansett. Du kan ikke investere i en bedrift eller et tiltak som det ikke finnes betalingsvilje for. Og så, men de må også tåle, disse klima, tåle klimarisikoen. Men det må være betalingsvillighet, det må være lurt i utgangspunktet. Og så bare en sånn avslutning. Jeg har jobbet veldig mye med klimatiltak nå, og klimarisiko de par siste årene. Jeg synes det er utrolig spennende. Jeg har lært veldig mye. Og det er jo, jeg synes særlig det er gøy å se på hvor mange virksomheter som driver med gode tiltak og er opptatt av dette. Og du lærer mer om hvordan økonomier og samfunnsmaskineriet fungerer. Og så er det jo dette som samfunnsøkonom, så er man jo alltid, så er det jo alltid et argument å vente på den globale CO2-avgiften. Men den lar vente på seg, og det har vi ikke tid til. Så derfor vil jeg holde på med ting som er veldig mye. Dette er jo lønnsomt uansett. Hvis bedriftene tenker klimarisiko når de foretar nye investeringer, så er det ikke sånn at dette alltid er dyrere enn alle mulige andre tiltak. Og så er det jo sånn at dette her, nå er jo disse definert som vitenskapsfornektere, de som ikke tror på det, så da er vi liksom ferdig med det. Tusen takk! Dette var jo veldig nyttig og klargjørende, vil jeg si. Også dette med 50-75 år, at man forvalter penger som på en måte skal kaste av seg også om 75 år, eller være lønnsomme, det er jo nesten skremmende. For hva vet man om hva som skjer i Norge da? Det er jo nesten år 21. Så er det noen som har spørsmål til Åmund Lunde fra Oslo Pensjonsforsikring? Hvis ikke, så blir vel du sånn 5-10 minutter ute i pausen også. Så får Nei, jeg blir med. Ja, blir med tipptopp. Mesteparten. Og din presentasjon legges også ut, og man kan også se på hjemmesiden deres hvordan dere har gått i gang med å rapportere, og man kan også lese rapporten. Og så er det jo en ting her som er viktig å si, som du har vært opptatt av, og andre kjenner som jobber med dette, at man trenger ikke ha informasjon om alt for å gå i gang med å rapportere. Man kan bruke det man har, og det er jo en god påminnelse. Tusen takk skal du ha, Åmund. Så skal det handle om en av de store klimarisikoene, og det er jo både klima og vær. Og flom, ras, tørke, brann og dette med nok vann til folk og dyr, det er jo noe som de som er ledere må være opptatt av, enten man er leder i en kommune, som politisk leder, administrativ leder, eller i fylke, eller på statlig nivå. Og Bjørn Samset, som da jobber i Cicero, han sa i dette heftet her, dere kan lese mer om det her og se det på, som en film, han sier dette at kommunepolitikere og folk som jobber i kommunen, de må sette seg inn i dette her. De må sette seg inn i hvordan dette kommer til å påvirke investeringene fremover. Og det er ikke så lett når man tenker på neste valg, som er bare 4 år frem i tid. Mm. Og det er ikke så lett da. Og man vinner jo som ikke et valg ved å tenke på avløpsrør. Eller å fremme dette på en stand på et kjøpesenter før valget. Men kanskje man kan komme dit før eller senere. Men du, Hyggen, du jobber jo da på Meteorologisk institutt. Og hva er ditt spesialfelt egentlig? Jeg jobber veldig mye med klimatilpassing og gir veldig mye ut mot ulike bransjer. Så det er noen samarbeider med folk som har bruk for informasjonen vi har. For det ser jeg at alle egentlig har. Ja, nettopp. Flere og flere. Og det du skal snakke om, det er Norge og klimaendringene, og hva må vi planlegge for de neste 10 årene? Vi skal holde på en halvtimes tid, og så har vi tid til spørsmål, for vi har satt av veldig god tid til mat i dag. Trenger ikke så god tid, så hold på en halvtime, og så kan vi ha spørsmål. Vær så god. Ja, takk for å komme og snakke med dere om dette, som jeg synes er viktig og spennende. Og det var veldig artig å høre på foregående, og se hvordan det nå er i ferd med å bli
fra noe vi snakker om, og noe som gjøres som en sidegren, til noe som integreres i hverdagen til folk. Og det gjelder nå finans, som virkelig har våknet opp de siste årene, ser jeg, men også andre bransjer. Og det er derfor jeg synes det er gøy å drive på meg her, og derfor er det også gøy å komme ut og snakke med folk i forskjellige biter. For som det foregående taler, vi lærer, og vi lærer utrolig mye, og jeg lærer hvordan min informasjon kan hjelpe folk der ute til å få det bedre. Jeg fikk spørsmål da, hva vi kan planlegge for de neste 10 årene. Vel, jeg kan i hvert fall love dere, vi kommer til å få overraskelser. Her har vi et lite bilde. Det er to par oser, det er to osko. I fjor sommer så skulle datteren min ned til Kristiansand og løpe hovedløpet i orientering. Det var jo fint, det var jo knallsommer, og det var jo, vi gledet oss skikkelig. Og så 3 uker før så kommer det varsel. Brannvesenet har lagt ned forbud om å løpe med piggsko på grunn av risikoen. Altså, gå 5 år tilbake og si at det skal bli forbudt på grunn av brannrisiko å løpe med piggsko i marka. Nå var det sånn at selvfølgelig når vi kom til Kristiansand og skulle ha knallsommer, så begynte det å regne, men det er en annen historie. Men da måtte jeg styrte ut og kjøpe sko for å få at hun skulle være der. Så det er litt sånn, så overraskelser, det kan jeg i hvert fall love dere. Og jeg skal etter hvert vise dere hvor ekstrem og spesiell fjorårets sommer var. Men vi kan jo først ta og se hvordan det går med været og klima i Norge. Dette er de siste 100 årene fra drøyte, fra 1900 og frem til i dag. Jeg har nummerert de 5 varmeste og de 5 kaldeste årene. Og vi ser jo da at det er en opphopning av kalde år tidlig, og ikke minst en opphopning av varme år nå nylig. Selv er jeg født i 1971, og når jeg som en guttunge på 10 år løp rundt i bymarka i Trondheim, da endret verden seg. Da har jeg kommet til 1980, og hvis man ser der, så går egentlig temperaturen oppover. Og vi har gått over 1 grad nå, oppvarming i løpet av forrige århundre, og mesteparten har skjedd i løpet av de siste dekadene. Det er litt av bakteppet vårt. Og vi kan også se det på ekstremene, og ikke minst på ekstremt kalde år. Jeg vet ikke om en del av dere husker 2010. Jeg husker jeg godt ned i Oslo, for da var jeg kommet til februar. Og det var jo fantastisk vinter, men det var jo, de gikk jo med dobbelt boblejakke og det du fant av skuterdresser og alt, for det var jo, lå jo på minus 15-20 grader hver enda dag. Da hadde vi en sånn situasjon hvor det pumpet inn kald luft. Så ble jeg intervjuet i mars. Ja, hvordan var det her da? Nei, ja, dette var en spesiell situasjon, dette skjer jo ikke igjen. Så kommer november, så skjer det samme igjen. Men dette er vær, dette er værhendelse. Men selv et så ekstremt år som 2010, så hvis vi begynner å se på værsituasjonen der, så vil vi nesten ikke finne likevann tilbake i historien. Det slår ikke ut som det kaldeste årene. Det slår ut som blant de kalde årene, men det er ikke på topp 5 engang på kalde. Så det kan se på den enda skala nå, at selv det beinkalde, det er ikke så kaldt lenger. Og så er det da 2018. Jeg har allerede nevnt hvordan sommeren var. 2018 er der. Og den treffer egentlig akkurat på den utviklingen vi har sett over de siste årene, når vi tar 2018 som helhet for hele Norge. Sommeren er helt annerledes, men så var det til gjengjeld en ganske kald vinter. Og til sammen så ble det litt den der kjøleskap og stay-on-effekten. Det stod litt varmt og litt kaldt, det blir sånn normalt. Nedbør. Kan vi komme her nå? Der, ja. Har vi der. Jeg sa at vi steg temperaturen i Norge med rundt en, eller drøyt 1 grad i løpet av siste århundre. Nedbøren har steget med ca. 18% i løpet av siste århundre. Så de kraftselskapene som tjener gode penger i dag, de tjener bedre penger i dag enn de gjorde for noen 10 år siden. For det ligger jo, her ligger været koblet inn. Og igjen har vi nummerert de våteste og de tørreste årene. Og du har noen tørre år her, igjen 2010 som var spesielt. De våteste årene ligger historisk, nær de tørreste mener jeg, og de våteste de kommer her. Jeg må nevne 2011. Da i min visdom så tok jeg familien med på en 3 ukers sykkeltur gjennom Danmark. Vi hadde en fantastisk tur, og vi hadde 3 dager uten regn. Sånn var det. Men det er litt ære her. Og nå ser det kanskje ut som jeg ikke har plottet opp 2018 her. Hvis dere ser litt nøye. Men det har jeg plottet opp. Den ligger der, og så er den så liten og så usynlig at du ikke ser den. For den traff akkurat, den var 99,9% av normalen. Men den var akkurat helt vanlig. Vil historieboka si om 2018? Hvis den levde i 2018, vil jeg måtte si at det var et veldig spesielt år. Så sånn ligger det en del skjulte ting i den informasjonen min.
Dette var da det nasjonale bildet. Globalt så har temperaturen endret seg sånn. Dette tall fra NASA, som Helge Drange i Bergen har plottet ut. Du har da en kaldere periode her i relativt. Så er normalen igjen med 1961-1990. Og så ser vi da 70-80-tallet, og så begynner verden egentlig å gå. Og det er nesten når vi jamner ut disse variasjonene fra år til år, tar fjerner de store El Niño-ene som kommer, serier med La Niña som gjør at det blir litt kjøligere på jorda. Når vi liksom jamner ut alt dette på 10 år, så er det nesten en lineær linje, eller vi kan finne trappa med røde søyler, som står der, og vi ser dette bli varmere og varmere. Jeg kan allerede nå varsle at 2018 blir blant de varmeste årene, nei, 2019-ene. Men om det blir varmest, eller om det havner på en fjerde- eller femteplass, ja, det kan jeg svare på i januar. Sånn er det, så vi må se på det fremover. Og dette er noe av bakteppet vårt, og så ser vi da, kan jeg ta fram fra CO2-utslipp i verden. Nå fikk jeg akkurat som sa tall for Norge at det fortsatt går opp. Og det ser vel det vi dessverre ser i de aller fleste land, at det fortsatt går opp. Og vi har i 2015 så passerte vi for oss hvert fall en sånn tallverdig grense på 400 parts per million. Og det er 400 andeler, 400 av 1 million andel luft, det er CO2. Dette er det største som menneskeheten noensinne har opplevd. Og det øker. Så nå er vi vel på 415 omtrent. Ja, dette er basert på at den tar alle målestasjonene våre i verden, og så tar den og lager et sånt grid, et nettverk ut av disse, utover hele verden, og med det vi finner for sjø, det vi finner for luft, og så lager vi et grid slik at hver av disse gridcellene blir omtrent like store, og så tar den et gjennomsnitt av dette igjen. Slik at altså hvis du ser globalt på hvor det er målestasjoner, så er det jo mye tettere med målestasjoner i Vesteuropa enn noen annen del i verden. Dette jamnes ut statistisk, og det er sånn at du sitter da igjen med dette avviket. Det er også en av grunnene til at det er lettere for oss å beregne avviket fra normalen enn absoluttverdien. Vi har ikke et komplett nettverk av målestasjoner rundt hele verden. Stillehavet er svært uten målinger. Arktis har lite målinger. Men ved å måle avviket, altså hvis den sier at temperaturen i Trondheim sentrum er 2 grader over normalen, altså er den omtrent 2 grader over normalen på Gråkallen nå. Men absoluttverdien er forskjellig. Slik at derfor er det lettere for oss å jobbe med avviket fra normalen enn å jobbe med absoluttverdien. Så hvis jeg skal gi absoluttverdien, så vil jeg sikkert få en par grader i forskjell, men avviket vil være omtrent det samme, nesten uansett hvilken metode vi bruker. Og nå i verden så er det vel 6-7 forskjellige grupper som beregner disse globale temperaturene, og de ligger under 0,1 grad unna hverandre hele veien. Ja. Gjennom mye beregninger og historisk, så har vi klart gjenskapt det klimaet vi har sett historisk i stor grad. Og så er jo spørsmålet, hvordan blir klimaet i fremtiden? Vi har identifisert at klimagasser er viktige, og vi finner at menneskets aktivitet er viktig. Vi klarer ikke å gjenskape det vi har sett over det foregående århundret uten å ta med mennesket. Hadde vi klart det, så hadde vi vært i en helt annen diskusjon. Men i og med at vi ikke klarer det, så kommer vi ned til at det enkleste svaret er faktisk at vi påvirker været. Vi er ute og påvirker det. Og så er spørsmålet, hvordan blir det i slutten av århundret? Når de skal investere for de neste 50 årene, hvordan verden er de investerer for? Når kommunen skal planlegge en ny bydel, hvordan verden er det den bydelen planlegges for? Og jeg kan ikke gi noen eksakte svar, og det vil ingen noensinne kunne gi. Men vi kan gi noen mulige fremtider. Og for å gjøre det, så har verdens klimaforskere blitt enige om utslippsscenarier. På ved siste rapport og ved siste sett nå, så hadde vi 4 ulike scenarier. Du har det øverste her, rød stripe, som er da, det står kryptisk nok, RCP85. Tenk på det som business as usual. Vi gjør ingenting globalt. Vi fortsetter å øke utslippene våre litt år for år. Vi kjører på. Vi driver ut det vi finner av olje og gass, sånn sakte men sikkert i løpet av århundret her. Vi fortsetter å bruke kull rundt i verden. Det er det øvre scenariet. Og så har du 2 mellomscenarier her, som er RCP6 og RCP4-5. Det er litt sånn ulike grader av globale restriksjoner som kommer inn.
Og så har du det scenariet som politikerne elsker å diskutere. Det er togradersmålet. Den blå streken. Og det jeg pleier å si, her blir jeg 100 år. Og på 100-årsdagen min, det skal ikke være 100-årsdag, det skal være nulldagen. Da skal jeg ha null netto utslipp i verden. Det er hvis vi klarer å følge togradersmålet. Hvis vi er enda råere og klarer å komme ned på 1,5-gradsmålet, som politikerne ønsker å snakke enda mer om, som er Parisavtalen, da holder det at jeg blir 80 år før jeg skal feire nulldagen. Det blir her, da. Og så kan vi se, nå er ikke tallene helt oppdatert, det er bare frem til 2015, men det vi ser er jo at denne kurva stort sett har fulgt. Det har fulgt nå flere iterasjoner med ulike her. Vi har alltid hatt den type business as usual, og den globale utviklingen har stort sett fulgt business as usual. Så det må skje noe, og jeg håper virkelig at kombinasjonen av at myndigheter våkner opp, og at ikke minst næringslivet begynner å finne nye løsninger nå, at den kombinasjonen kan flytte oss nedover. Jeg har stor skepsis til at vi kommer oss ned på 2-gradersmålet. Jeg har enda større skepsis til at Parisavtalen kommer inn. Og det kan gi ganske dramatiske konsekvenser. Men at vi skal komme oss så langt nedover den høyre aksen her som overhodet mulig, det tror jeg er essensielt. Et lite bilde på hva dette faktisk kan bety, finner du her. Dette er igjen fra FNs klimapanel, hvor vi har da RCB2.6, altså 2-gradersmålet, ligger der. Dette er gjennomsnittstemperaturen på jorda. Da ser vi at den typisk legger seg sånn nær 2 grader. Også for oss oppe i nord er det ikke så langt unna. Og så har du da det andre, business as usual. Ja, det kan skje her oppe i nord, da er det ganske illerødt. 5-6 grader. Svalbard, det kom det rapport på her i vinter. Der forventer vi et sprang på 10 grader. Det betyr at det fullstendig legges om naturen oppe i Arktis. Og hvilke konsekvenser det har for Norge, det vet vi faktisk ikke. For dette er et giga-eksperiment vi gjør, og vi vet at polisen og forholdene rundt i Nordpolen påvirker været i Norge. Men akkurat hvordan det påvirker, der er vi fortsatt og jobber. Så dette, her ligger det noe av de overraskelsene som ligger fremover. Men hvis vi da tar utgangspunkt i de hovedscenariene vi har, så har vi et stort spørsmål. Jeg er jo ikke egentlig interessert i å vite hva som skjer globalt. Jeg er interessert i å vite hva som skjer lokalt. Hva skjer igjen i det nye boligfeltet? Hva skjer på trappa mi? Må jeg tilpasse den? Hva skjer med regnet? Og da har vi to sett med metoder, og det er litt sånn viktig, for de gir oss ganske forskjellig informasjon, disse to metoderne. Vi har da den ene løypa, hvis vi starter på det globale her, så går det da til en løype som jeg kaller Eurocodex. Det er et stort samarbeid. For en ting vi har blitt veldig flink til klima, det er å samarbeide. Så vi deler data. Når vi har kjørt disse store modellene våre, det tar gjerne 3-6 måneder på tungregnemaskin å få ut noen resultater. Så legger vi dette i felles store arkiver, og så deler vi. Så da tar vi da utgangspunktet i det globale. Det er 80-100 ulike modeller. Så kjører vi da et utdrag over Europa, Eurocodex, sånn her. Og det vi gjør da, det er at vi tar værvarslingsmodellen. Den samme som dere kan se på Yr nå, så bare sier vi at været i resten av verden, ytterkanten her, det bestemmer den. Men akkurat hvordan været er over Trondheim, det kommer fra værvarslingsmodellen. Men den må hele tiden forholde seg til hva som skjer i verden rundt. Og bare tilpasse og få en finere skala. Da kommer vi oss fra ca. 10 mils oppløsning ned til en 12 kilometers oppløsning. Og så vet du det, en som har fartet spesielt nede ved Vestlandet, 12 kilometer, da har vi gjort en av 2-3 fjell og et par fjorda. Så det blir jo ikke helt godt nok for oss. Så har vi på Meteorologisk institutt sammen med NVE utviklet en metodikk hvor vi tar statistisk og sier, ok, været sånn, det gir det lokale her, og det viktigste vi får inn da, det er at vi får inn den norske topografien. Men dette begynner å bli ganske omfattende prosesser. Å gå og ta ett scenario der, og helt ned hit, vil det ta et par år. Så vi har ikke så mange av dem, vi har 10 stykker nå. Eller 2 sett av 10, 2 forskjellige utslippsscenarier av 10. Og når vi har kommet ned hit, der vi har kommet til 1 km oppløsning,
Så kan jeg for eksempel kjøre en hydrologisk modell. Jeg kan sammen med Sintef Bygg sette opp en modell for hva vil skje med bygningene i Norge, så vi kan begynne å se på hva skjer mer direkte der ute. Den andre måten, som mye billigere, det at vi tar det globale signalet og igjen bruker statistikk og sier at den type globalt vær gir typisk denne typen lokalt vær. Da kan jeg bare ta en vanlig PC og så bare kjøre gjennom masse. Men jeg får en litt grovere informasjon, jeg får en statistisk informasjon, som hvis jeg har noen statistiske modeller videre kan bruke, så er det litt grovere. Så det vi liker veldig godt hos oss, det er at vi bruker disse to i kombinasjon. Vi tar, kjører noen veldig detaljerte gjennom den tunge prosessen, og så kjører vi opp masse av den litt raskere statistiske metoden. Så kan vi se på dette sammen, og så kan vi da, som vi har gjort i rapporten Klima Norge 2100, beskrive hvordan Norge blir fremover. Her har vi temperaturen. Og igjen, det var jo spørsmålet her om tippepunkter og breaking points. Sånn. Det har vi ikke gått så veldig dypt inn i, men det vi vet er at det ligger der som en fare og ligger som noen overraskelser. Men her er da to hovedscenariene for Norge fremover på temperatur. RCP 4.5 og RCP 8.5. Og husk akkurat, det var business as usual, og den var et sånt moderat scenario. Temperaturen da på 8.5, da kommer det opp igjen 4-5 grader. I løpet av århundre for Norge som helhet. Her blir det også store regionale forskjeller og store forskjeller på sesong. Størst endring om vinteren, minst endring om sommeren, og også størst endring i innlandet i forhold til kyst. Og det gjelder jo selvfølgelig 4-5 år, så når du kommer da ut på et lavere anslag. Nedbør. Da sa vi hadde hatt 18% økning i løpet av århundre for Norge som helhet. Og det er det vi også kan forvente i fremtiden, på det øvre scenariet. 18% pluss minus, så kan vi se at vi har et ganske stort usikkerhetsrom. Så en ting vi må lære oss å handle under, det er å ta bestemmelser under usikkerhet. Vi kan ikke, jeg vil aldri kunne gi, selv om jeg har 50 år med videre utvikling, 10 000 ganger så store regnemaskiner, så vil jeg aldri gi et eksakt svar, fordi været der ute er kaotisk. Men jeg kan snevre dette usikkerhetsrommet litt, og så kan jeg forstå prosessene som ligger i det bedre. Og der kan jeg gi bedre svar i fremtiden. Men hovedinnholdet vil være mye av det samme. Hvis det ikke ligger noen overraskelser, som naturen alltid har. Og igjen, på RCP 4-5, det moderate, så blir det mye mindre, kanskje 5% økning nasjonalt. Her blir det også store regionale forskjeller og sesongforskjeller. Sommer på Østlandet, for eksempel, vil få helt marginale endringer. Med stor variabilitet selvfølgelig, men mye mindre. Trøndelag vil nok få noe mer, og sånn er det forskjell. Og dette gir jo effekter på bakken. Dette gir effekter på ting vi opplever der ute. Vi kan for eksempel se på snø. Dette er hvor lang skisesongen er i fremtiden, eller hvor mye har kuttet skisesongen. Enten, og dette nå er ikke lenger frem mot slutten av året, nå er det 10 år til 2031, så dette er frem mot midten av århundre. Men du ser her da, bare på det moderate scenariet, så kutter vi 1-2 måneder i skiføret. Så jeg får alltid spørsmål, hvorfor kuttes det lite på Vestlandet? Eller områder som ikke har skiføret, kan ikke kutte skiføret. Så enkelt er det. Og vi ser at det er mer dramatisk hvis du har business as usual, kjøre på. Flom er jo en viktig sak. Og der ser vi en radikal omlegging av de norske forholdene. Det klassiske Norge er jo den der store vårflommen som skal si «kjem og rydde elva hver vår». Den forsvinner i stor grad. Mens derimot, hvis noen husker sikkert Odda for et par år siden, hvor hele bygda ble vasket på sjøen, bokstavlig talt, og det var vel folk, da ble vel lovene rundt gjenoppbygging endret, fordi at tomta eksisterte ikke lenger. Altså, sånne ting. Det var en regndrevet sak. Det var bare en kraftig regnbyge som kom inn. Veldig kraftig sånn. Som kom inn og satte i gang dette nedover. Litt nærmere her hadde Åren i, jeg husker ikke, det er vel en knappe 10 år siden. Så hadde akkurat bygget ferdig kunstgressfotballbanen sin og fikk ødelagt samvirkelaget og kunstgressbanen. Og Åren senter var praktisk stengt et halvt år. Sånn er det. Disse regndrevne flommene blir hyppigere og sterkere. Igjen etter hvilket scenarie du går, så blir det ulik grad av styrke, men signalet er hovedsakelig samme. Dette er en ting vi må forberede oss mer på.
Da tror jeg jeg skal ta en liten tur innom fjordsommeren og se hvor ekstrem den var. Her er det ikke vakkert blått jeg lager. Dette er sånn som bare vi klimaforskere elsker. Her har jeg plottet ut. Her har du nedbør. Dette er for Oslo Blindern. Den bruker jeg nå som en proxy for Østlandet, for den representerer godt. Så har du nedbøren oppover her, og så har du temperaturen bortover her. Så har du nedbøren der, midt i. Og så har du liksom årene fordeler seg ut sånn, så du kan si at et vanlig år vil ligge innenfor den cirkelen her et sted. Og så har du 2018. Aldri så varmt, og det har vært tørrere et par ganger før. Det er 1975, og så det går ikke så langt tilbake. Jeg går bare til 1957, det plottet her. Hvis jeg hadde hatt 1947, så ville du hatt en som lå nøy der også. Men aldri så tørt og varmt til sammen som vi hadde da. Dette var langt utenfor. Og så kommer jo spørsmålet til oss. Fra jordbruket, fra turistnæringen. Er dette det vi står foran? Eller er dette det vi står foran? Alt dette hvor det står. Og da er jo spørsmålet, hva skjer hvis jeg begynner nå å plotte på for eksempel normaler for fremtiden? Så ser du at det beveger seg oppover. Ok, ja da, oppover her. Og vi har at temperaturen, når du kommer mot slutten av århundret, blir noenlunde den samme. Det blir en vanlig sommertemperaturmessig på slutten av århundret. Men igjen, i risiko og den delen av verden, så er det jo ikke normalen det er på jakt etter å forstå. Det er jo hva er variabiliteten? Hva er de ytterpunktene? Hva er det vi må ta høyde for? Den ble ikke den enda finere. Den ble fargerik i hvert fall. Her har vi da, for å gjøre større kort, vi har de svarte prikkene mine igjen, nesten synlige. Og så har du noen fargerike, helfylte prikker. Det er da det historiske bildet vi får fra disse klimamodellene. Og så har du da en hel haug med rundinger, hvor du da har tatt fremover. Og her har jeg tatt alle årene. Fra jeg har 10 modeller, har 100 år med data, og så bare plottet jeg dem inn hele gjengen, hvordan sommeren er på Blindern. Men det er egentlig interessant å se, det er om er det noen som legger seg i det området her. Og hvis jeg hadde hatt NVE her, så hadde jeg spurt om ja, men tørke kan vel kanskje være om det blir litt våtere når det blir så varmt på grunn av fordamping. Ja, ja, sier han da. Det hele området her. Så det vi ser er at sommeren 2018 kommer nok trolig til å stå som en ekstremsommer i fremtiden. Men når jeg blir 80 år, så er det ikke sikkert at den står der alene lenger. Da kan det godt være at det kommer noen og står ved siden av den. Og så var det tilbake det med flom da. Her er en overskrift jeg har tatt fra Teknisk Ukeblad for noen år siden. Flom koster nesten ingenting sammenlignet med dette. Her kommer vi rett inn på kommunal planlegging av byer. Og det er jeg som nikker her som kjenner godt til hva jeg skal snakke om nå. Dette er det som er dyrt. En del husker sikkert storflommen i 1995. Og selv i 1995, hvor du hadde hele Østerdalen og store del av Gudbrandsdalen som stod under vann, så var det jo ikke, var det likevel ikke flommen som var det dyreste. Det var disse overvannshendelsene, der du har den kraftige lokale regnbygen. Og det vi har sett de siste årene, at en sånn kraftig til middels kraftig regnbyge kan koste oppi ca. 500 milliarder kroner. Og jeg kan nesten garantere at det kommer til å være et sted i Norge i år hvor vi får skader for størrelsesorden 500 milliarder i her. Og da jobber jo vi sammen, for her ser jeg informasjon som når folk. Det ene er jo det finansielle. Det andre er at folk står der med familiealbumene og lurer på hva de skal gjøre nå. Da jobber vi jo sammen, og dette er kurve som en VA-tekniker liker. Her har vi det vi gjør da, det at vi beregner ut hvor stor sannsynlighet er det for at du får så og så mye kraftig regnvær på 1 minutt til 24 timer. Det gjelder det spennende der. I et historisk, dette er basert på historiske målinger. Og så ser vi da, dette er tatt ut for Trondheim, men det er ikke så farlig. Men så tar vi da, og så er jo spørsmålet, hva med dette om noen år? Hittil har vi gitt et fast råd om 40% påslag. Nå for en ukes tid siden, så slapper vi den rapporten her. Klimapåslag for korttidsnedbør, anbefalt verdier for Norge. Ganske tørr titel. Men det er ikke tørt det handler om. Her har vi det snakket om. Dette er en tabell som igjen en VA-tekniker ville synes er fin. Jeg kan ta en kjapp gjennomgang.
M50, det 50 års returperiode. Det hvis vi sier at det kortere enn det, noe som skjer enten hvert år, hvert femte år, hvert tiende år, opp mot hvert femtiende år, så har vi de påslagene her i prosent. Hvis det under en time, så kan du si at du har ja, også lav og høy M5. Det litt sånn, hva er det et sted hvor det regner mye, eller et sted hvor det regner lite? Det litt forskjellig der. Så ser du at du har typisk 40. Men hvis du for eksempel har et sted hvor det regner ganske mye, og du skal til 24 timer, Bergen et eksempel her. Bergen regner mye, så da trenger kanskje ikke å dra på med 40%, fordi 40% av mye er veldig mye. Kanskje holder med bare litt mye. Og sånn er det. Og det har vi gjort nå, og den håper vi at kommunene kan ta i bruk der ute for å få litt mer presist anslag, litt bedre forståelse for hvordan de skal styre risikoen i sine sammen med den andre informasjonen de har. Og så skal vi etter hvert få jobbe opp en nettjeneste der hvor vi kan ta da disse kurvene, hvor det sier så og så mye nedbør skal du ha i dagens klima, og så kan du bare krysse av, jeg vil også vite om 50 år. Legger vi på det. Det viktigste produktet fra oss i Norsk Klima, ja, jeg ser på Meteorinstituttet, men også i Norsk Klimaservicesenter, som jobber da med å få informasjonen ut, til, spesielt til offentlige beslutningstagere. Et av viktigste produktene er en klimaprofil. Det er en kort sak som jeg anbefaler alle som bor et sted, og ikke minst folk som jobber med klima og klimarisiko ute i norske områder. Det er i hvert fall bla gjennom. Om de ikke leser den fra siden, det er bare 8 sider, så det går ganske raskt. Og den aller viktigste biten i den finner dere her. Der har vi tatt de ulike naturfarene vi ser der ute, og så har vi i en setningslengde beskrevet hva er det vi ser av endringer rundt dette, og så har vi brukt fargekoding på om det er stor, om vi forventer et stor sannsynlighet for at det endrer seg, om det er en moderat sannsynlighet, om det er usikkert eller at det kanskje til og med blir mindre farlig, og om det er så usikkert at vi ikke vet noe enda. Eksempler her er jo kraftig nedbør som jeg har nevnt. Det er kanskje noe av det vi ser aller tydeligst i Norge, at det kommer til å bli mye utvarende. Og så får du da en del følgeproblemer av det. Stormflo er ikke med kraftig nedbør, men får du havnivåstigning, opp i en halv meter havnivåstigning, som vi ser mange steder i Norge, vel, da får du også økt stormflo. Og sånn. Så har du da vind, har jeg med vilje ikke nevnt noe mye av hittil. Av den enkle grunnen at der er det fortsatt veldig usikkert hva resultatet blir. Men det er veldig interessant, og vi jobber mye med det. Så dette bare skal ta avslutte med at den beste klimatilpassingen er utslippskutt. Takk for meg. Tusen takk skal du ha. Bare et spørsmål før vi åpner for spørsmål fra salen. Når det gjelder dette med brann, det nevnte du ikke noe om, men man ser jo det fra verden at det er mer brann enn før, og det er kanskje noe av det som skremmer oss mennesker mest. Ja. Det er tanken på at det skulle skje noe med vårt eget hus, eller mange hus av gangen. Ja, det glemte jeg å si. Vi jobber sammen med forsikringsselskapet Skogbrand, som er skogbrukets egen forsikring. Og der har vi nå akkurat faktisk kjørt gjennom noen av disse scenariene for fremtiden. Og vi ser en økt skogbrandfare. Det er helt klart. Det har vært en marginal økning for Norge frem til nå. Men når vi begynner å kjøre dette i fremtidsscenarier, så ser vi at det øker seg. Men hvordan oppstår denne skogbrannen? Er det fordi noen har vært uheldige og løpt med joggesko, eller nei, jeg tror, er det naturen selv? Jeg tror det med å unngå piggesko, det tror jeg var en overreaksjon så lenge vi lar togene kjøre. Nei, altså det er jo, første er at det må være tørt nok til å kunne brenne. Når det er tørt nok, så er det utrolig lite som skal til. Da er det en gnist. Overslag i en ledning. Tog som kjører forbi og spruter gnister bortover. Kanskje ikke han som løper, men kanskje han som kaster sigaretten ut av vinduet på bilen som han ikke skal kjøre med sigaretten inni. Det kan være, jeg har også hørt om fra utlandet steder hvor det har vært antent av glasskår. Hvor du får den der, ja, vi har jo leket med forstørrelseglass nesten alle sammen og fått det. Slik at det er, når det er så eksplosivt som det var i sommer, for da var det rett og slett eksplosivt ute i skauen. Vi ble ikke så hardt rammet vi som Sverige, der tror jeg var mye flaks. Så er det utrolig lite som skal til fra at dette er en gnist som til vanlig ville bare slukne, til at dette er noe som koster milliarder. Og dette må kommunene også tenke på.
Dette må vi tenke på egentlig hele veien, kommunen, og der bør jo kommunen jobbe tett sammen med type skogbruksnæring og sånne ting, og se på hvordan det skal ene bygge beredskap, og andre forebygge det vi kan av forebygget. Og rydde linjer og så videre da. For eksempel. Ja. Er det spørsmål til Hyggen her? Opp med hånda, vær så god. Du kan få en mikrofon. Kan du si noe om akseptabel sannsynlighet? Det blir et politisk spørsmål også, men for eksempel sammenlignet med husbrann, altså hvor stor akseptabel sannsynlighet opererer vi med for husbrann, sammenlignet med akseptabel sannsynlighet for veldig store klimaskader? Nei, det har jeg ikke noe god svar på. Men det er et veldig viktig spørsmål. Jeg vet jo at for flom så er det jo 200-årsflommen, altså det skal ikke være flom der på 200 år. I skred så er det jo 1000-årsskredet som er dimensjonerende. Og så er det jo det et av de store spørsmålene som dukker opp her, og det er jo fremtiden. Hvis vi nå får økt flomfare, hvis vi får økt endret her, hva er akseptert risiko i dag? Hvor ligger ansvaret for en mulig økt risiko? Ene er jo på det med utslipp og utslippssida, som jeg definitivt mener at vi bør stramme inn veldig hardt. Og det andre er jo på de tiltakene vi gjør der ute. Når vi bygger ut et nytt boligfelt, når vi bygger en ny vei, hvilke risikoklasser legger vi på i dagens klima, og hvilke mulige fremtidsklima. Der tror jeg ikke det er noe klare svar per dags dato, men det er et veldig godt spørsmål vi bør gå mye mer inn i, og det bør jobbes med, så jeg har ikke et klart svar. Hvis noen vil stille spørsmål, rekk opp hånda nå. Jeg stiller deg spørsmål før. Jeg så på dette med tørke. Ja. Og et av de intervjuene vi har gjort blant annet i denne, går jo på dette med at Norge er lite selvforsynt på mat, altså relativt, avhengig av hvor mye fisk du beregner med eller ikke. Og at dette med forvalte jordbruksressursene er viktig i et lengre perspektiv. Hva tenker du om det? Jeg tror definitivt at vi må være mye mer bevisst på det jordbruket vårt. Det er en stor bit der ute, landbruket. Altså hvis du leser de rapportene til FNs klimapanel, så kommer alltid landbruk og jordbruk inn som en viktig bit som det må jobbes med, jobbe systematisk med. Og så er det, som du sier, vi er jo i stor grad selvforsynt, men nå vet jeg jo at oppdrettslaksen vår, den lever stort sett på soja fra Brasil. Det samme gjelder norsk storfe, er jo stort sett soja fra Brasil. Så vi er jo veldig, vi er jo sårbare i forhold til den risikoen som ligger der ute. Og da kommer du inn på den som Oslo pensjon, altså hvor langt tilbake i den der verdikjeden skal du gå for å finne den egentlige sårbarheten til systemet ditt? Men jeg er enig i at vi bør i hvert fall ikke offres alt for mye mer av den selvforsyningsgraden vi har nå, og sikkert heller bygge den opp. Så mat jo har en verdi i dag, men den har en annen verdi om 20-30 år, kanskje? Jeg tror det. Da var det et spørsmål der, for vi tar en liten lunsjpause. Vær så god. Du kan godt si navnet ditt, og så vente på mikrofonen fra Harald. Et spørsmål i forhold til kommunikasjon, og i en del sammenheng så snakker man så veldig langt frem, at på en måte kriseforståelsen opphører på tidslinja. Ja. Men vi begynner nå å snakke 2030 i stor grad. Hvordan tenker dere kommunikasjonsmessig, meteorologisk på den type ting? En grunn til at vi ofte liker å snakke en 70 år frem i tid, det er at vi har sett statistisk at da begynner ikke modellene våre å gjøre alt for mye feil ennå. Fordi modellene våre er jo ikke perfekte, så de vil jo gjøre feil etter hvert år som tiden går. Og så er vi også kommet så langt frem at vi kan jamne ut den naturlige variabiliteten. Det er derfor vi typisk sikter mot slutten av året, sånn, rundt 70-80 år frem i tid. Men jeg er enig, det er en utfordring der. Altså på et eller annet tid, altså ting som skjer etter jeg er død, det er ikke så interessant for meg. Så enkelt er det. Så det å prøve å flytte denne horisonten for når ting skjer, litt nærmere i tid, det gjør jeg. Nå har jeg nettopp skrevet sammen med Finans Norge, kommet noen meldinger hvor klima er blitt en bit av det de skal gjøre. Og da har jeg nettopp skrevet en liksom om hva vi ser av endringer i dag. Og det er derfor jeg også ofte tar med meg litt sånn, hva vi ser av endringer i dag? Hva vi ser allerede nå? Og at dette er egentlig bare starten på en trend fremover. Men det er kommunikasjonsmessig utfordrende. Politiske horisonten er på 2 til 4 år. Og det er liksom, og da begynner å snakke om ting som skjer 40-50 år frem i tid, det er ikke alltid det som slår tyngst gjennom. Men jeg er enig, og det er en ting vi må bli
enda bedre på hvordan få en forståelse av at det vi gjør i dag, det en ting som nytter på kort sikt og på lang sikt. Da tar vi en lunsjpause, og etter lunsj, når klokka er 12:30, kommer inn i salen 12:55, det tipp-topp. Da skal vi snakke om ansvarsrisiko, veldig viktig for kommuner og investorer, grenseoverskridende risiko og overgangsrisiko og omdømmerisiko. Så da er man godt skodd når klokka nærmer seg 2:00, så god lunsj, og så treffes vi klokka 12:30. Ja, da begynner vi igjen. Det er mer mat der ute, så for all del, for å unngå matsvinn, ta med dere mat hjem. Eller på kontoret, eller på hybelen, eller hvor dere måtte være. Klimarisiko, det forsterker kommunenes eksisterende risikobilde, og kan for eksempel påvirke befolkningsutvikling, sysselsetting, næringsutvikling, skatteinntekter og verdien av eiendom eller infrastruktur. Det står som en innledning til den fantastiske nye nettsiden som dere har etablert og bekostet. Og den skal da altså Lars Strøm Prestvik, du er da utlånsdirektør i Kommunalbanken. Den skal du introdusere, og den er litt av et skattkammer når man jobber i kommunene. Ja. Vær så god. Takk. Det er den. Og den ser bildet, ser dere der. Jeg skal komme tilbake til den, bare si litt grann om hvorfor Kommunalbanken gjør dette her. For cirka et år siden så inngikk vi et samarbeid da med Norsk Klimastiftelse, og samtidig engasjerte vi da CICERO til å lage en rapport, en studie på hva innebar det når vi snakker om klimarisiko for kommuner og fylkeskommuner. Og da i forrige uke så lanserte vi den nettløsningen som du ser bildet der, så jeg skal komme tilbake til. Bare veldig kort si litt grann om Kommunalbanken. Vi er landets nest største kredittinstitusjon. Vi forvalter nesten 500 milliarder kroner. Det betyr at vi har en stemme, og den stemmen ønsker vi blant annet til å ha fokus på klima, klimaendringer og klimarisiko. Så har vi vært opptatt av klima lenge. Vi lanserte som den første banken i Norge grønne lån i 2011. Vi var den første finansinstitusjonen i Norden som utstedte grønne obligasjoner, også i 2011. Og etter det så har vårt engasjement på dette området bare økt og økt. I fjor så lånte vi ut 7 milliarder kroner til grønne lån, som vi da tilbyr til kommuner og fylkeskommuner, som gjør investeringer med en litt tydeligere grønn profil. Og Oslo Pensjonsforsikring er jo da en av kjøperne av våre grønne obligasjoner. Mesteparten av våre innlån, som vi da låner ut igjen, de låner vi over hele verden. Så ser vi nå en økende fokus fra investorene. Hva gjør dere på klima? Hva gjør dere på bærekraft? Dette er ikke et spesielt norsk fenomen, heller tvert imot, vil jeg si. Veldig mange investorer i Europa, i USA, for så vidt i Asia også, har et veldig stort fokus på dette her. Og derfor så må vi også, som å være en attraktiv investeringskilde, også ha et økt fokus på det å ha fokus på bærekraft, klima. Dette Task Force for Climate-Related Disclosures er blitt nevnt flere ganger tidligere i dag. Dette skal vi også implementere i Kommunalbanken. Det innebærer også at vi må ha fokus på hva slags klimarisiko er det i vår utlånsportfølje. Og det betyr jo da hva slags klimarisiko er det norske kommuner og fylkeskommuner har. Så når vi lanserer denne portalen her, så er det både fordi at vi i regi av vårt samfunnsutdrag, mener at dette er et fokus som kommunene har. Vi har også en egen interesse å få bedre fokus på hva slags klimarisiko er det norske kommuner og fylkeskommuner har, for det kommer vi til å rapportere til våre investorer, akkurat som Oslo Pensjonsforsikring har tatt i bruk dette begrepsapparatet og virkemidlet. Og så er det jo noe med at den finansielle sektoren er helt avgjørende for at hele verden skal lykkes med å redusere klimagassutslippene. Det er enorme summer som skal investeres i ulike tiltak for å redusere klimagassutslippene. Slik at det er nå i forferd å få en økende fokus på den rollen som finansiell sektor skal ha. Og da sentralbanksjefen i England, Mike Carney, har spilt en nøkkelrolle i å løfte dette fokuset. Og så er det jo også, vi har jo en eier, og denne eieren har jo også stiller også noen krav til kommuner og fylkeskommuner. Denne forventningene til regional og kommunal planlegging ble vedtatt i statsråd her 14. mai. Og den sier, i for seg på mange måter gjentar en del som også staten har sagt tidligere, fokus på å redusere utslipp av klimagasser, oppdatere kunnskap og forventede klimaendringer, og legge vekt på klimatilpasning og samfunnssikkerhet i sin planlegging,
å legge de høye alternativene fra nasjonal framskrivning til grunn for arbeidet. Altså de scenariene som ble vist her før lunsj, med betydelige temperaturøkninger, økt sjanse for flom og så videre og så videre, det skal kommunene legge til høyde for i sin samfunnsplanlegging. Så dette er jo litt av bakteppet, og denne klimarisikoen har jo da også en finansiell side, den har en økonomisk side. Dette er kostnader som kan plutselig komme, kostnaden med en flom er jo betydelig, både for samfunnet, men det kan også være betydelig for kommunen som organisasjon. Så ser vi jo også her bak meg at Finans Norge er jo også som på vegne av norsk forsikringsbransje, ivrig etter å påpeke at kommunene har jo et ansvar her, og det kan koste penger, i form av da, regress fra forsikringsselskapene, hvis ikke de er gode nok til å håndtere dette på en god måte, fokusere på forebygging og så videre. Vi er jo da en bank og låner ut penger til de investeringene som kommunene gjør. Det er langsiktige investeringene. De investeringer som kommuner og fylkeskommuner gjør i dag, de skal i stor grad også stå seg i 2050. Vi har utbetalt lån som ikke nedbetales før i 2050. Det betyr at vi har også en egen interesse å sikre at kommunene har en bærekraft som gjør de i stand til å betjene våre lån fremover mot et lavutslippssamfunn. Så vi har altså felles interesser her til å sikre et fokus i kommunene på både å redusere klimagassutslipp, men også håndtere klimarisiko i de investeringene de gjør på en god måte. Derfor lanserte vi da denne portalen i forrige uke, som da er et hovedsammendrag av det arbeidet som da CICERO har gjort på vår bestilling. Så hvis nå kan dere alle da ta opp mobiltelefonen deres, og så kan dere gå inn på kommunalbanken.no/klimarisiko. Det står her oppe. Og da kan dere jo bare nedover her, da, så har vi da en god introduksjon til hva dette innebærer. Mye av det samme som ble sagt her innledningsvis av Anders innledningsvis i dag. Hva handler klimarisiko om? Hva er sammenhengen mellom finansiell risiko og klimarisiko? Så her står det da masse informasjon på mer generell basis. Og så kan man da søke seg fram til hvilken som helst kommune, for den slags skyld. Vi kan jo ta Trondheim, siden vi er i Trondheim. Så kommer vi da inn på en side som er spesialtilpasset Trondheim, eller hvilken som helst annen kommune. Selv Utsira har sin egen side her. Og her har vi da tatt åpne data fra SSB, som viser da klimagass. Dette er SSBs data for klimagassutslippene i Trondheim, fordelingen per sektor. Og også hva slags reduksjon i klimagassutslipp man har i Trondheim for å nå de nasjonale målsettingene om et lavutslippssamfunn. Så har vi her hentet inn da disse klimaprofilene fra Norsk Klimaservicesenter, som også ble nevnt her like før lunsj. Går man inn her, så får man da nøyaktig her, får man da link til klimaprofilen som ble laget for Sør-Trøndelag. Og så har vi også sett på hva slags klimarisiko, eller hva slags næringer er det som har et spesielt fokus i Trondheim? Og hvordan vil for eksempel de da, hva er det som er viktig for den type næringer å ha fokus på? Så kan man se hva er det man bør ha fokus på her. Og også som var inne på fra Oslo pensjonsforsikrings side, som ofte er viktig å tenke på hvis man er i en litt mindre kommune med en hjørnesteinsbedrift. I hvilken grad er denne hjørnesteinsbedriften kompatibel med et lavutslippsscenario? Eller er den ikke det? Det er også viktig å tenke på. Dette handler jo ikke bare, det handler mye om fysisk risiko, men det handler vel så mye om den risikoen som man har i et samfunn, og den rollen som en kommune har som samfunnsbygger, samfunnsplanlegger, og så videre. Og så har vi da, avslutningsvis, det vil si ikke vi, men CICERO i praksis, kommet opp med et forslag til hvordan skal man håndtere en lokal klimarisiko.
Hva slags prosess er det man skal sette i gang? Vi har ikke svaret. Svarene må man finne i en lokal setting, men dette er et forslag til en prosess hvor man kan involvere de berørte, hvor man leverer. Dette tror vi i stor grad må være drevet av de folkevalgte og kommunens administrasjon. Det handler om et bredt spekter. Du har en mange ting som kommunene per i dag må gjøre innenfor risiko- og sårbarhetsanalyse. En lang rekke krav og forventninger både fra nasjonale myndigheter, regionale myndigheter og så videre. Men hvis du tenker at klimarisiko kan være en paraply for alt det arbeidet som man bør og skal gjøre på dette området fremover i tid. Så vi jobber nå med å gjøre dette kjent for alle landets kommuner, og håper og tror at dette kan være en veileder for det arbeidet som alle uansett må forholde seg til. Og vi kommer også til å prøve å utvikle da, eller supplere vår nåværende kreditmodell, hvor vi da kreditvurderer alle kommuner per i dag, basert på økonomiske tall, også å finne tall basert på utgangspunktet med utgangspunkt i en klimarisiko. Så vi oppfordrer dere til å titte på denne. Kom gjerne med innspill. Dette er ikke en sannhet skrevet i stein. Hensikten er at det skal være et godt innspill for å sette i gang lokale prosesser på området. Er det noen som har spørsmål til denne flotte nettsida? Eller om den, rett og slett? Eller skal vi la det... Du blir jo her litt av stund, og hvis ikke, så er det mange andre fra Kommunalbanken som er her og kan svare på spørsmål. Så da er det bare å spre kunnskap til alle dere kjenner som er lokale politikere i alle kommuner, om å gå inn og så sjekke den. Da kan man mer etterpå enn før man gikk inn der, om hvordan det står til i kommunen. Så tipp-topp, takk skal du ha. Da skal vi rett over på en kommune som, eller ikke en kommune, men en region og fylke, så du kan komme opp, du. Stein Arne Andreassen. For nå skal det handle om at fylkesmannen i Trøndelag de siste årene har vært dyktige på å sette klimasårbarhet på dagsorden. Og ikke minst dette med havnivåstigning. For her i denne flotte Trøndelagsregionen så er det jo mangt et tettsted som er etablert ved en elvemunning. Og det er ikke bare nå. Og i hvert fall ikke om 50 år. Så det skal du si litt om. Du heter Stein Arne Andreassen, og du er fagdirektør klima og klimatilpassning hos fylkesmannen i Trøndelag. Og du skal fortelle om hvordan man går frem for å sette fysisk klimarisiko på dagsorden lokalt, og hvor, altså hvilke steder man må være spesielt oppmerksom på dette med både havnivåstigning og alle. Vær så god. Takk skal du ha. Veldig artig å få bli invitert her, og så kjempeinteressante foredraget hørt foran meg når det gjelder dette, for vi jobber ganske målbevisst mot kommunene med dette. Jeg skal si litt om det. Litt om hvordan vi har organisert oss regionalt, og så skal jeg snakke spesielt om havstigning og kommunal infrastruktur. En temasamling som vi har kjørt mot kommunene, og litt om hvorfor vi har gjort det. Vi bruker et bilde som vi har fått fra Klima 2050, et senter for fremragende forskning som driver på her i Trondheim, blant annet, og definerer egentlig to bein om klimaomstilling. Det ene er klimagassreduksjon, altså utslippsreduksjon, som er den viktigste. Absolutt den viktigste. Jeg kan bare gjenta det om igjen. Det er det viktigste, viktigste, viktigste. Og det man ikke greier å få til gjennom klimagassreduksjon, det må man ta kostnader og tiltak på klimatilpassning. Sånn henger det sammen. Er vi dyktige der borte, så blir det billigere og mindre tiltak. Er vi ikke dyktige, så blir det kostbare å gjøre tiltak her, og det må gjøres flere tiltak. Den har vi også lagt til grunn for hvordan vi har organisert oss i samarbeid med fylkeskommunen og KS når det gjelder arbeid mot kommunene og mot næringslivet. Vi har et klimaråd Trøndelag som består av tre fylkespolitikere, fylkesmann personlig og lederen i KS, altså kommunenes sentralforbund som heter før, kommunenes organisasjon nå. Sitter der, og så er det en koordineringsgruppe som er administrativ, som sørger for at vi har en kunde, og det er kommunene stort sett. Og at det trøkket som vi retter mot kommunene både er justert i forhold til hvor stort det trøkket skal, og at temaene er justert i hverandre. Og så har vi to hovedindelinger. Det ene er lavutslipp, altså redusere utslippene, og det andre er klimatilpassning. Denne biten her borte driftes av fylkeskommunen,
Og det finnes gode grunner for det. De har mye kollektivtransport, de har mye bygninger, de har i egen organisasjon samlet mye kunnskaper på dette. Mens klimatilpassning passer kanskje bedre hos fylkesmann som også har dette med beredskapsansvaret. Og så er det noen nettverk som går. Det er et nettverk på lavutslipp for kommunene. Det er et nettverk for klimatilpassning. Og så er det et nettverk klimapartnere som retter seg mot næringslivet. Så vi har bygd en god organisasjon og driftet den nå på andre året, egentlig, mot kommunene og mot næringslivet her. Klimapartner, det kommer fra i året. Så skal jeg gå over på nettverk for klimatilpassning. Og det, det er et samarbeid som fylkesmannen, fylkeskommunen, Trondheim kommune og Miljødirektoratet har når det gjelder å drifte dette. Vi er kjempeheldige som har med oss Trondheim kommune, pleier jeg å si, for det er en kompetansesterk kommune som har en kapasitet som ligger ut av det som fylkesmannen og fylkeskommunen faktisk kan greie. Og så har de en kompetanse fordi at de samler praktisk informasjon fra å gjøre disse tiltakene og gjøre disse analysene i egen kommune. Det er en kommune. Det er en kommune med muskler til å utvikle egen kompetanse, men det er også en kommune med muskler til å ha kontakt både internasjonalt og i forhold til forskningen. Og vi får mye gratis når Trondheim kommune kommer og sier at vi vil dele våre kunnskaper og våre erfaringer med resten av Trøndelagskommunene. En prosjektgruppe som er administrativ, masse partnere som har vi har skrivet avtaler med, de skal stille opp med kompetanse og kapasitet så langt det lar seg gjøre for å serve kommunene. Så hele fokuset det går egentlig på å serve kommunene i tillegg til at vi trekker inn forsknings- og kunnskapsmiljøen ved behov. Det er dialog med kommunene, det kan være tematisk, geografisk og det kan være på prosjekter. Denne organisasjonen begynte egentlig å gå så vidt det var i 2017 før Trøndelag ble et fylke. Og når vi ble slått sammen så beveget vi oss over Gjevingåsen som det heter i Trøndelag. Det vil si at vi gikk over grensen inn i Nord-Trøndelag, men vi var i gang i Sør-Trøndelag. Hopper jeg over ennå? Nei. Nettverket har disse målene. Det er at vi skal bidra til at Trøndelag blir klimarobust. Vi vil jo ikke være det i 2030, men det er viktig for å satt prosessen i gang og bevisstheten og foretatt prioriteringene. Så skal alle kommunene ha startet arbeid med en overordnet ROS-analyse for klimarelaterte hendelser. De skal ha en plan versjon 1.0. Dette er ikke et engangsarbeid. De skal ha kartlagt egne sårbare områder, altså aktsomhetsområder. De skal i gang satt tiltak for å møte klimaendringene. Og de skal ha en tverrenhetlig organisering, og det legger vi veldig stor vekt på. Klimatilpassning er ikke noe for teknisk sektor utelukkende. Fordi at vi har jo sett fylkesmann som går gjennom en del kommuneplaner og reguleringsplaner og dispensasjoner på byggesak. Det kan være knallgode planer, intensjoner, og så er det noen andre som sitter og dispenserer seg vekk ifra det. Og når man begynner å snakke om ansvarsrisiko, så det er kjempefarlig for en kommune. Å ha kunnskap om hva du skal gjøre, faktisk ha anbefalinger for sin egen administrasjon av hva man faktisk skal gjøre, med basis i vedtatt kunnskap, og så dispensere seg vekk fra det. Da havner man i et erstatningssituasjon. Veldig fort. Det har vi høyesterettsdommer på. Så er det som er strategien vår, egentlig at nettverket skal etablere arenaer for motivasjon. Veldig viktig at kommunene samles, og så motiverer man hverandre og jobber litt på tvers av kommunene. Utveksling av kunnskap og erfaring innen klimatilpassning. Vi skal bidra til god samhandling om klimatilpassning mellom offentlige og private aktører. Og så skal vi søke ny kompetanse om klimatilpassning. Og det er litt som begge deler. Vi har kontakt med kompetansemiljøen som stiller opp når vi ber om det og holder fagforedrag for kommunene. Men vi skal også kunne melde tilbake oss fra kommunene at her har vi et kunnskapsbehov. Dette må dere hjelpe oss å lukke. Blant annet har vi gjort det når det gjelder klimavennlige bygg, med at fylkesmannen gikk inn med skjønnsmidler til et helse- og velferdssenter som skulle bygges i Klæbu, hvor det kom ut en veileder fra Klima 2050 om hvordan du skal gjøre dette i byggeprosessen, fra planlegging til du har bygget på plass. Kjempefin håndbok for de som skal gjøre dette på. Versjon 1.0 kanskje. Fremdeles, det vi begynte tiltak 1 på i Nettverk for klimatilpassning, det er faktisk å gå ut og kartlegge hvordan det stod til. Vi reiste ut til kommunene, 47 kommuner i tallet. Vi delte det inn i grupper til 10, sånn at det ble 10 runder, 10 besøk. Og møtte 3-4-5 kommuner i slengen. Og så ga vi de status om klimaendringene og klimatilpassning, altså globalt, nasjonalt, lokalt.
og gikk igjennom disse klimaprofilene. Hva kan dere vente dere? Kommunene har en sentral rolle. Vi gikk på eksempler på metodikk som kan brukes, og presenterte egentlig nettverk og hva vi kan stille opp med. Og så fikk vi kjennskap til status for arbeid med klimatilpassning i kommunene. Da var det viktig å være litt obs på hvem som møtte. For det er klart at når vi begynner å spørre dem om ting, så er responsen utifra hvem som sitter i salen. De som møtte her, det var i stor grad folk fra teknisk etat, fra plan, miljø og landbruk. Og det vil dere se når vi begynner å se på hva de har svart i forhold til behovene sine. Og det er viktig at vi som drifter nettverket er klar over at dette er noe som utfordrer dem. De måtte fortelle oss hvor langt de har kommet, hva som er flaskehalsene, og hvilke konkrete temaer de ønsker vi skal komme tilbake oss til. Alle kommunene hadde en plass på podium og fikk lov å fortelle dette. Så 47 respondenter har vi på dette. Så bare sammendrag det groveste. Hva er de viktigste utfordringene? Det er veldig fort kapasitet. Det er mangel på kompetanse. Det kan vi hjelpe dem med. Det er mangel på organisering. Det er litt interessant, for det har vi jo en klar oppfatning om hvordan de skal gjøre det, altså tverretatlig. Manglende administrativ og politisk bevisstgjøring. Og det er jo en større utfordring, hvordan få politisk oppmerksomhet rundt klima og klimatilpassning. På disse 10 samlingene hvor vi hadde inn 140-150 mann, så møtte en politiker. Og vi sendte invitasjonen til rådmann og til ordfører, før vi begynte å purre ned i rekkene. Så det har vi sammen en kjempestor jobb å gjøre dette til et politisk relevant tema. Og det er et kjerneår faktisk i år å gjøre det, fordi at i 2020 så skal alle kommunene etter kommunevalget som går nå i høst, de skal vedta planstrategier. Og klima og klimatilpassning må inn i de planstrategiene, for der er det skal stå hvis det skal være tema de neste 4 år. Høsten 2019 er et kjempeviktig år for å få det inn i planstrategien i 2020. Mislykkes vi der, så har vi mistet kanskje 4 år. Den er kjempeviktig. Ja. Sånn som jeg er når jeg er direktør, så det betyr noe at jeg bruker 25% av tiden min på klima og ikke på pensjon. Yes, og derfor har vi gjennom mange... Det er jo viktig at dere får til fra fylkesmannens side. Det skal vi prøve å få til. Vi har hatt det her oppe som tema i flere runder, for fylkesmann, fylkeskommune og KS har 3 årlige sammenkomster for med Arena Trøndelag nå, for ordfører og rådmenn. Og der har vi tatt opp jevnt og trutt klimascenariene, klimaprofilen, og nå håper vi at på høsten, i november, så skal vi få på dette med klimarisiko. Så det kan hende at noen av dere blir invitert. Det er ikke jeg som bestemmer om det kommer, jeg har bare meldt inn at dette vil vi ha inn, for jeg tror at å få oppmerksomhet hos politikere og rådmenn, øverst i administrasjonen, da er det lettere å snakke om penger, for å være helt ærlig, enn å snakke om temperaturer og nedbør. Jeg har jobbet så mange år med kommunene at jeg vet at du må trykke på den rette foten, så skjer det en reaksjon. Du må si fra når jeg har 5 minutter igjen, cirka. Ja, og hvilke var de viktigste fagtemaene her? Var det å vite hvem som er respondentene? Det viktigste, de ligger her, ser dere. Ganske høye score på klimasårbarhetsanalyser. Det er kjempeinteressant, altså metodikk for å kartlegge både på kort og lang sikt hvor denne kommunen sårbar. Hvor skal vi gjøre tiltakene i kort sikt, og hvor skal vi gjøre det på lang sikt? Veldig vanskelig diskusjon, også som prioriteringsmessig. Når skal man begynne å rigge seg for havstigning? Det er ingen som står og venter på at havet liksom stiger, og så drukner du. Det kommer sakte, men sikkert på et eller annet tidspunkt må man begynne å rigge seg. Overvannshåndtering og styrtregn, ikke overrasket. Flomkartlegging, havstigning. Det er jo ikke alle kommuner i Trøndelag som er kystkommuner. Havstigning skårer egentlig høyest sett i forhold til antall kommuner. Og skredfare på grunn av mer regn, den veiledning om planbestemmelser, formuleringer i planstrategier må vi komme tilbake oss med. Det haster selv om prosenten bare 17. Vannforsyning og avløp generelt. Vannforsyning er jeg veldig opptatt av, fordi at i Trøndelag så er hoveddelen av vannkildene er overflate vann. Og delvis relativt små vatten.
for å se det rett ut. Vi har lite grunnvatten, og det er veldig sårbart også i forhold til dette styrtregnet, eller temperaturstigninger som påvirker biologien i vattnet. Kvikkleire kan han jo diskutere, kan han jo diskutere opp og ned. Nå hopper han tilbake. Kvikkleire kan han diskutere opp og ned. Det er ikke kvikkleire i seg selv, tror jeg, for det at vanngjennomtrengeligheten i leire, den bevegelseshorisonten der for vaskesalt, den er veldig kort, veldig lang. Altså det er sånn 0,000 millimeter per år. Men det er jo det at du gjør tiltak hvor du rører i kvikkleirerolommen, enten med erosjon i bekkene, eller at du, de fleste kvikkleireras i Norge kommer av menneskelig inngrep, sier NV. Det er, noen, det er en kall på gravmaskin, for å si det litt enkelt. En bonkall på en gravmaskin, som har gjort noe han ikke skulle gjøre. Men vi ser det går på vatten, som bildet sier. Men vi som planleggingsgruppe, vi må også være oppmerksom på de temaene som ikke har skåret høyt her. Kulturminner vil være viktig. Natur vil være viktig. Altså det, vi har kommuner som baserer hele sin reiselivsnæring på kulturminnene. Hvis man ikke i et klima som vil eksponere de og bryte ned ekstra fort, er opps på det, så har man jo sakte men sikkert underminert den reiselivsbasisen. Tiltak 2, det var denne havstigningssamlingen. Det er mange kommuner som ønsker det. Vi som er i arbeidsgruppe, vi mener at dette har kommunen i Trøndelag behov for å høre. Trøndelag er fram Oslofjorden, den regionen i Norge som vil ha lavest havstigning. Likevel mener vi dette bør opp. Vi vil ha en drøy halvmeter. Men hoveddelen av våre tettsteder ligger på fyllinger, delvis på fyllinger ute i sjøen. Så havstigning er viktig for trønderske kommuner. Vi har mye infrastruktur koblet til disse vekstnæringene sjønært. Og vi har flere av disse næringene som vokser sjønært. Havbruksnæringen og deres anlegg, for eksempel. Så har vi også, vi følger med litt i forskningen, vi som holder på med dette, vi ser jo at etter FNs klimapanels femte hovedrapport, så tyder all forskning på at dette kommer til å bli større havstigende og kommer til å gå fortere. Klimarapporten hadde med seg ikke smeltingen av Antarktis og ikke smeltingen av Grønlandsisen. To kraftige drivere. De hadde med seg smelting av isbreer og termisk utvidelse av havet. I hovedsak. Og så er målet vårt da at vi får etablert en kunnskapsbasert forvaltning av sjønære områder. Først og fremst, dags om å redusere utslippene, unngå å bygge oss inn i nye utfordringer og kostnader. Lage en arealforvaltning sånn at vi bygger robust og slipper å ta de kostnadene når vi likevel må ta kostnad på å rydde opp i og beskytte det vi har gjort. Og få solgt inn det i kommunen og politikerne er kjempeviktig. Ikke øk regningen. Regningen blir stor nok. Dette er jo fra Trondheim havn, når Dagmar var her. Og du ser jo at hvis vi skulle øke havstigen med halvmeter til en meter, så vil det bli ganske dramatisk for en del infrastruktur og anlegg. Det pirbadet som ligger der, som fikk løftet store steiner på størrelse med en folkevogn, inn i sine lokaler. Som vi sier, havstigen i seg selv gjør at du blir bløt. Bølgene må vi heller ikke glemme. Altså, bølgeeffekten av bølger, ett tonn vatten, det er en kubikk. Det er en enorm kraft. Jeg har selv tilhold oppe i Lofoten og ser hva bølger kan løfte av stein på størrelse med folkevognsbusser opp på moloene og droppe de der. Hva som knuser hus, det er ikke havstigning, men det er bølgene opp på havstigningen. Så til denne, synes jeg. Den er dessverre fra Bergen. Her er det en forskjell på cirka en meter med lavvann og høyvann. I Trøndelag så er det cirka 2,3 meter, altså den øvre og den nedre her, har betydelig større avstand, men det betyr ingenting i forhold til hvordan du viser det. Her ligger tidevannsforskjellene. Svinger mellom spring og nipp. Og går opp og ned mellom der. Dette planlegger vi for i dag. Så kommer værpåslaget. Det planlegger man også for i dag, så lenge vannet står der. Lavtrykk trekker havnivået opp, og pålandsvind dytter enda mer vatten inn mot kysten. Litt enkelt sagt. Høytrykk dytter det ned, og hvis det er fralandsvind, trekker det vekk. Men vi må planlegge for at det er lavtrykk og at det er pålandsvind. Har vi denne,
som ligger inne i alle kommunene har tatt hensyn til, stormflod i dag i sine planer. Så, oi sånn. Den kom litt fort den. Så kom... nei, der vet han har sprunget løpsk. Det er ikke jeg. Se hva som skjedde, jeg. Vi tar den der. Da har vi fått fem... vi ser de ulike verdiene i forhold til 1000 års gjentaksintervall, 200 års gjentaksintervall og 20 års gjentaksintervall. Det er kanten på bryggen i Bergen går her. Så ser vi at ca. 200 år er i 40. Da står han en 15-20 cm over bryggen i Bergen. Så kommer havstigningen, som skyldes masse fra land og økt volum på grunn av temperaturøkningen. Den siger opp, til en halv meter da. Sant? Denne kurven her flytter seg bare en halv meter opp. Der, der. Og da ser vi en ting. Da, da har du plutselig 2 meter på 1000-årsintervallet. 200 år ligger cirka på 2 meter. Det var på... Hva ser man funker nå? Der så du hvor han var før havstigningen kom. Så en halv meter i seg selv gjør til at dette blir en ganske annen ting. Det går fra at du går med litt vatten på den der stormfloddagen rundt støvlene dine, til at du har det godt oppe på kneet. Og dette har betydning for kommunene. Dette bør de begynne å legge en strategi for hvordan de skal forholde seg til. Det er en av grunnene til at vi tok opp havstigene som tema. Men det er store investeringer som ligger der. Vi må finne ut hvordan vi skal både forvalte i forhold til de investeringene, og hvordan vi skal forvalte nye utbygginger nært sjøen. Skal ta noen eksempler. Steinkjær ligger jo selvfølgelig på en fylling. Den som ser at det går en jernbane cirka der, den vet at alt på utsida av jernbanen omtrent er utfylt av rad. Ved Stormflo, 200 års gjentaksintervall i 2090, altså med 48 cm havstigning, da vil vi få et sånt bilde. Hvis vi bare ser at vi tar dagens middelhøyvann og legger på 2 meter, hvis havet skulle stige 2 meter, så vil det se sånn ut i Steinkjær hver dag, i utgangspunktet. Og legger du på Stormflo da, på de 2 meterne, sant? Som ligger lavere enn 20 års gjentaksintervall, så blir Steinkjær relativt vått. Og dette må vi begynne forhold til. Nå har ikke jeg sagt at det blir 2 meters havstigning, men det kom en rapport i drøy uke siden, som sa at det er en lav, men ikke ubetydelig risiko for at vi faktisk får 2 meter havstigning. Vi tar det samme Trondheim. Det er ikke så veldig stor forskjell på, det bildet og på det bildet. Grilstadfjær som utbyggingsområde blir litt våtere. Nyhavna som er nå i diskusjon for å bygges ut ligger her. Men får vi 2 meter på Stormflo, som også ligger under 20-årsintervallet, så ser vi at det blir ganske vått. Ganske store steder. Orkdal siste. Orkdal tettsted. Ligger på Elveslettet. Vi ser akkurat det samme bildet her. Dette er grunnen til at vi tar opp avstigning. Og så er den andre grunnen kunnskapene som har utviklet seg etter FNs femte hovedrapport. Nesten daglig kan du se sånne meldinger nå at hav antas å stige dobbelt så raskt som tidligere. Vinterregnet på overflaten av Grønland, det blir svart i stedet for hvitt, gjør at avrenning skjer annerledes. Antarktis skal smelte så mye at hvis vi tok all den isen som er smeltet fra 1992 til og frem til i dag, så ville det kunne legge et nivå med vatten 4 meter over delstaten Texas. Det er masse vatten. Og så kom denne siste. Det er en lav, men en absolutt risiko for at vi får 2 meters havstigning. Og da er det jo, hvordan skal samfunnsplanleggeren begynne å ta hensyn til dette? I hvilket perspektiv? Og den debatten ønsker vi at kommunene begynner å ta. De plikter en ting. De plikter å følge de statlige anbefalingene som ligger i DSB sin rapport på ca. 50 cm. Det skal de legge inn. Men med disse perspektivene, hvor langt frem skal man se? Rett og slett, hvor langt frem skal man se? Og med hvilken usikkerhet skal man se dette? Siste bilde. Vi har...
Dette innhold i samlingen om havstigning. Norsk anbefaling, sant? Beregnet. Klima Norge 2100. Forskere fra Birkenes senter har fortalt oss hva vi kan vente fremover, som kommunen har fått innsikt i, det som bildet som ligger der fremme. Den statlige veiledningen som finnes, har vi gått igjennom, og status på arbeidet med havstigning i kommunene. De fleste kommuner har lagt inn tall for stormflo i dag, men de har ingen strategi eller ingen planer for hvordan de skal møte et økende havnivå. Her ligger det jo store både private og offentlige investeringer som kan bli utsatt for dette. Så har vi tiltak 3, det er vi i gang med nå. Vi kjører en prosess og metodeveiledning for kommunene på sårbarhetsanalyser. En strukturert tilnærming til prioritering og tiltak for å bli mer robuste. Hvor er vi sårbare? Hva kan vi gjøre? I hvilket tidshorisont må vi gjøre? Og så er det viktig, som jeg har sagt før også, unngå å bygge seg inn i nye problemer ved å sette klimatilpassning og havstigning inn i kommunale plansystemet. Det må inn i planstrategiene sammen med utslippsreduksjoner og øvrig tilpassning. Det må inn i samfunnsdelen. Det må inn i arealdelen på kommuneplanen. Første og viktigste etappe går her. Den jobben må gjøres i høst og tidlig neste år. Og så vil vi jo formidle ny kunnskap og nye fagsamlinger hvis det blir behov. Og så er jo fylkesmann tilsynsmyndighet og innsigelsesmyndighet på kommunale planer, så vi må begynne å følge med at dette kommer inn i planene og eventuelt legge innsigelser. Så er det jo spennende om vår regjering vil støtte en sånn innsigelse, hvis vi gjør det. Takk. Det var jo veldig nyttig, og dessuten ganske oppløftende at det foregår så mye, hva skal jeg si, systematisk arbeid på dette feltet. Og det er jo et felt på en måte som også går ut på å samle kunnskap og spre. Så det hadde jo vært veldig moro om flere fylkesmenn og fylkeskommuner og kommuner hadde sett nærmere på dette her. Så tusen takk for kunnskapsdeling, og dere kan snakke mer med han etterpå når vi er ferdige her. Da skal vi over på litt mer om dette som blir kommunenes fysiske klimarisiko fremover. Og det foregår mye godt arbeid i Trøndelag, og jeg vil egentlig kanskje også si samarbeid. For dette dreier seg om at det ene kontoret ikke kan gjøre jobben alene, men man må sette seg rundt det samme bordet. Og Ellen Birgitte Strømme, du er noe som kalles koordinator klimatilpassning i Trondheim kommune. Og du skal fortelle om hvordan dere vurderer klimarisikoen her, og hvordan dere jobber med den i samarbeid. Putt den i lomma. Takk. Vær så god. Takk skal du ha. Skal du slå ned lys, dempe det lyset litt? Det var liksom litt sånn... Det er sikkert lurt. Var det noe feil? Det var liksom så... Ja, men hvis det er vanskelig, så er det greit. Det ble bare liksom litt lyst. Ja. Ok. Gjennom dagen i dag så har vi jo fått demonstrert akkurat det som står her. Disse hendelsene som vi står overfor, de kommer hyppigere, de blir kraftigere, og konsekvensene og kostnadene, det blir større og større. Jeg har ganske mange bilder, men jeg kommer til å hoppe ganske fort mellom bildene, og de som er interessert i detaljer, de kan ta og gå inn på foilene etterpå, bare for at jeg skal rekke å komme gjennom et lite sånn tverrsnitt av det som vi jobber med. Det har vært snakk om disse lokale og regionale klimaprofilene, og det ligger jo liksom til grunn da. For det er klart at det er store forskjeller mellom om du bor i Finnmark, eller bor i Agder, eller bor i Trøndelag, så er det en del regionale forskjeller som vi bør legge til grunn når vi jobber med å lage kommunale analyser. Så over til Trondheim og litt om det som vi har erfart på dette området. Første punktet, det som Stein Arne avsluttet også med, er at kommunene må sørge for at dette kommer inn i de viktigste kommunale styringsverktøyene, altså kommuneplans arealdel, kommuneplans samfunnsdel, og veldig mange kommuner har også en egen energi- og klimaplan. Og der har vi et eget kapittel om det som går på klimatilpassning. Det andre punktet er jo det at vi må kartlegge på en måte klimahendelsene, slik at vi ser hva som har skjedd i Trondheim kommune gjennom historien på dette området.
Slik at det alt for smått og uleselig, men poenget er at vi i hvert fall har kartlagt så godt vi kan det som de hendelsene som har vært, for da vet vi liksom litt om hva er utfordringene for akkurat vår kommune. Så har vi kommet til en sånn enkel ROS-analyse, og igjen så er jo det her alt for detaljert å gå inn på. Vi bare liksom, øyet vårt er jo vant til å se at det som er rødt, det er ganske risikabelt, og det som er oransje, det er også risikabelt, og det som er grønt, det er tema som vi kan la fare, altså det er tema som ikke er så viktig akkurat for vår kommune. De samme grønne tema kan jo være veldig viktig i en annen kommune, for eksempel i en annen region. Og da ser vi på litt mer detaljer her, at vi har på en måte bare utkrystallisert det som er hovedutfordringen for Trondheim, og da ser vi veldig fort at alt som har med vatten å gjøre, disse styrtregnene som jeg snakker om, som gir overvannsproblem, litt flomproblematikk, kanskje regnflomproblematikk, og så har vi selvfølgelig det med skred. Jordskred er alltid farlig for kommuner som har beliggenheten sin under marin grense. Og så har vi det med stormflo, havstigning, og selvfølgelig det som kommer nå med tørke, på grunn av at det blir et varmere også lokalklima. Så hver kommune på en måte lager sin profil og ser på hva er det som er utfordringene for oss, og så må man selvfølgelig gripe fatt i de temaene der. Så litt kort om mål og strategier. Vi har laget et hovedmål i Trondheim. Vi skal bli klimarobust innen 2025. Vi administrasjonen viser 2030, og politikerne endrer etter 2025. Så det er bra å ha ambisjøse politikere som vil at arbeidet skal skje enda fortere. Og så er det et sånn veldig hyggelig delmål her som sier at arbeidet med klimatilpassning, det skal også være et redskap i å lage mer klimasmarte og attraktive byer. Og det er jo noe som vi alle jobber med på ulike måter. Vi har kartlagt en del verktøy som vi har, som vi sier til disse småkommunene som vi besøker nå på denne besøksrunden og så videre. Så sier vi at dere må kartlegge det dere har av kommunale dokument, og etter hvert passe på at det tema her kommer inn i de nye dokumentene som lages. Så er vi jo på det med fysisk klimarisiko som er tema her, i hvert fall for mitt vedkommende til å si noe om, med utgangspunkt i Trondheim. Hva er de største, og hvordan skal vi redusere den sårbarheten? Og da ser vi første punktet her, er at kommunene er veldig spesielle, og det vil jeg bare si med understrekning. Det viktigste planredskapet som vi har er jo plan- og bygningsloven. Og det er kommunene som sitter på plan- og bygningsloven som bestemmer enhver lokalisering, både av egne bygg, sykehjem og skoler og sånne ting, men også andres byggerier. De skal gjennom kommunal behandling, og kommunen har muligheter til å stoppe. Jeg tror jeg gikk litt fort der nå. Nei, jeg gjorde kanskje ikke det. Ja, øverst der så ser vi et utdrag fra paragraf 28.1 i bygningsloven, og det er liksom der står at kommunen har adgang til å hindre. Og så det andre punktet som står der, det er at det kan påregnes et erstatningsansvar for kommunene hvis vi ikke, gir de riktige tillatelsene. Jeg tok med bare ett eksempel her fra rettspraksis. Eksempelet var bare fra Namsos for 10 år siden, hvor vi fikk et kvikkleireskred i det området her. Og der var det jo da en gravemaskin, for å si det enkelt, altså en menneskelig aktivitet som gjorde at du punkterte kvikkleirelunge, og så at du fikk en kollaps og fikk et kvikkleireskred ut av det. I det tilfellet så ble det et forlik mellom kommune og forskjellige aktører, men svært ofte så sitter kommunen igjen med erstatningsansvar hvis de gir en feil tillatelse. Og der påbilder altså norske kommuner et enormt ansvar om å også kunne si nei. Skjer det noe galt, så er det kommunen som ofte blir sittende igjen med ansvaret. Økonomisk ansvaret. Ja, en annen eksempel fra Fosen. Her var det en liten fylkesvei i et idyllisk landskap, og det var litt av stikkerenne som gikk tett. Og det kom et styrtregn, vi fikk oversvømmelse og skader på noen eneboliger på nedsiden her,
Og det gjorde at det var fylkeskommunen som da måtte betale hele gildet. De er anleggseier av den lille fylkesveien her, og står som ansvarlig for å sørge for at driften langs den veien er ok. Andre punkter, det med ekstremnedbør. Vi har i hvert fall kartlagt det med flomveier i Trondheim. Altså, hvor kommer vattnet til å ta veien hvis det blir et styrteregn? Og det andre, det med flomsoner. For eksempel, merker dere Nidarø-området her. Det er et område som har vært mye fokus på, og skal ikke se mye på kartverket, for jeg ser at det kan bli ganske fuktig i den elvesvingen der etter hvert, dessverre. Vi har kartlagt nedbørfeltene i Trondheim. Vi ser her at vi har 36 forskjellige nedbørfelt, og det er et godt analyseredskap for å se hva om det skjer en hendelse akkurat i det området og det og det. Og da kan man utkrystallisere liksom hva slags tiltak må vi inn i det området der. Kanskje jeg tror jeg peker litt i hytt og pinne her nå. Kanskje. Der, ja. Tiltak mot overvatten. Noen kjenner jo til at på noen barneskoler i Trondheim så er det laget fordrøyningsbasseng som en del av også utetilbudet til ungene. Men i krisetida så vil det fungere som et fordrøyningsanlegg og oppholde vattnet en stund i hvert fall, for at det eventuelt på sin ferd videre ned i for eksempel Åsveien skole, bebyggelsen på nedsida hvor det kan forvolde skade. Så da kan det være et tankekors her. Bør offentlige bygg, når vi bygger all verdens kulturhus og idrettsanlegg og skoler, kanskje vi bør tenke på det, at det bør lages fordrøyningsanlegg, og at et vanlig grøntbed bør være et regnbed, det samme som et vanlig grøntbed, bare at det drenerer. Drenering og rør under. Så var det som var største utfordringen i dag, det var jo stemmen. Ja. Håper at den hele 10 minutter til. Så er det med disse tette flatene, disse urbane byene og tettstedene våre, med så mye asfaltflata. Det er klart det er en potensiell risiko. At vi har sørget for så mye tette flater. Får vi et styrteregn, så blir konsekvensene deretter. Ilabekken er et veldig godt eksempel på et klimatilpassningstiltak, altså åpning av den bekken. Det er et flomvern. Det er klart en åpen bekk har en helt annen kapasitet for å ta flomvatten og styrteregn enn det som en rørelagt bekk har. I tillegg så er jo Ilabekken for oss som er lokale et veldig viktig rekreasjonsområde, og det er jo så laget så fint, både estetisk og funksjonelt, at det er også sånn, når det først skal gjøres, så er det veldig hyggelig at man klarer å legge litt ressurser i det, så det blir godt for flere formål. Og så er det med skadedata. Et eksempel der er jo, her er et eksempel fra Oslo kommune, som laget et eget kart utifra de skadedata de hadde tilgang til. Og så ble det litt oppmjuking i forhold til forsikringsbransjen, og så ble det laget et nytt kart. Og selv om lyset er litt dårlig her nå, så ser dere at det er veldig stor forskjell på disse kartene og hvor de mest utsatte områdene i Oslo er. Og det gjør jo at kanskje Oslo kommune har, hvis de har brukt det kartet, så var det ganske mye feil der. Men det der er et mye bedre kart. Men nå er det faktisk ganske spennende det som står nederst der, at for første gang i Europa så har forsikringsbransjen gått med på å frigi skadedata, og nå er det 11 kommuner i Norge som er forsøkskommuner, som skal prøve å tolke disse dataene og prøve å bruke dem til beste for å finne hvor hovedproblemene i byen er. Så det med skred, og som jeg sa i sted, så det kartet her over marin grense i deler av Trøndelag. Det er ingen som tenker seg at fjorden har gått opp til Meråker og langt inn i Selbu og så videre og så videre. Og det er klart, det gjør jo at Trøndelag, Trondheim og også mange andre deler i Norge er veldig utsatt med tanke på kvikkleire som det er rødt her.
Men så det jo å si da at de områdene som gul her, som ser veldig snille ut, de trenger ikke å være det minste snill. Bare at poenget at det ikke undersøkt der. Det ikke satt nok boreprøver, slik at man vet ikke. Så der tror jeg Trondheim kommune har blitt ganske flink og stille krav til at det må borres, det må foretas en grunnundersøkelse før det gis tillatelse. Og så er det med overvåking av grunnen, både på land og til sjøs. Og her har vi fått et veldig spennende samarbeid med NGU, og et prosjekt sammen med dem, som gjør at vi skal prøve å gå litt nærmere inn i det der, og se om vi klarer å få oversikt over hvilke deler av Trondheim som er mest utsatt, med tanke på ustabil byggegrunn. Og det kartet her er ikke særlig hyggelig med tanke på hvor Trondheim tenker sin nye byutviklingsområder. Det er liksom det Brattøra, Nyhavna, Brattøra og Grilstad. Altså det er fyllingene, ustabil byggegrunn. Og så har du det med havet og fjorden og stormflo i tillegg, sant? Oi. Og det bildet der er egentlig ganske spennende bildet. Det første gangen, i hvert fall jeg har sett... Ser litt dårlig gjengivelse, men ser Munkholmen ligger nå her da. Og så før du stuper ned til de store dyp. Og så ser dere her har sikkert Nidelva kommet ut en gang. Her er tydelig merket i undergrunnen. Men poenget er at det er artig å få sånne kart, og at verden går videre og gir oss kompetanse, som gir oss bedre styringsverktøy lokalt. Så vi ser frem til samarbeid med NGU, og at vi blir liksom enda klokere. Det med vind... Det er jo sagt at vet ikke om det blir noe mer vinner. Men middelvinnene blir kanskje som før, men kanskje de sterke vinnene blir sterkere. Og det er klart, der har du mulig potensiale for mye materielle skader. Stormflo har Sten Arne gått inn på ganske mye. Bare ser her for Trøndelag, nesten alle kommunene i Trøndelag, så må vi legge på 2,5 meter i stormflo. Altså en dagen det er springflo, og det er storm eller uvær, så kan du få sånne høydepåslag som kan allerede i dag, uten havstigning helt tatt, så må vi påregne disse tallene i vår planleggingsarbeid. Ja, her et eksempel fra en springflo på Brattøra for noen år siden. Det er hurtigbåtterminalen som ligger her, og da sto jo vannet 40 centimeter opp. På kajanlegget, uten en eneste centimeter i havstigning enda. Og, ja, vi ser jo her en prognose for Nidarø eller Elvesvingen akkurat her. Bare en stormflo uten havstigning, så kan det plutselig se sånn ut her. Og da er det jo litt sånn spesielt at vi ikke hadde råd til å bruke for eksempel vannfast betong når vi skulle nå utvide Trondheim spektrum. Det kunne vært et veldig greit forebyggende tiltak hvis den hadde skjela til det kartet her. Altså, det er mange sånne daglige ting, sant, som ikke er så enkel. Ja, eksempel fra Stormflo 2011, det bles friskt. Vi ser, som jeg sier, er det dette som er Trondheims nye byutviklingsområde? Kanskje det, men da tenker jeg, da vil jeg i hvert fall ha planlagt på en helt annen måte. Da må vi kanskje planlegge for hus på flåte, helt annen type planlegging. Kan vi planlegge tradisjonelt, sånn som vi spirbade først, opphakka asfalt, og tørke, det ble litt fort da. Jeg trodde jeg hadde et bilde med, det kanskje jeg kommer tilbake til det. Ja, beklager. At vi må planlegge for andre havnivå og andre forutsetninger enn det vi gjør i dag. Ja, det med tørke, det var et artig eksempel som ble vist her om piggskoa fra Hygen. Her et annet sånn kuriositet som jeg kaller det, at jaktskyteprøven sto i fare i 2018 på Østlandet fordi at det var forbud mot skyting, akkurat samme som orienteringsskoa som ikke fikk ha
metallpigger under skoene, ikke sant? Så det ble mange sånne, liksom, nesten sånn komiske ting. Vi må jo lære oss å le litt opp i alt det andre. Men det er jo en ting. Men vi har i hvert fall fått fastslått det at 2018 var et veldig spesielt år, med både tørke og andre ting. Og det som også kom da, var jo det med skogbranna. Bildet er dessverre veldig dårlig i gjengivelsen, men Trondheim ligger der, og så ser vi disse store brannene som herjer i Jämtland og områdene sørover, som vi til og med merket helt i Trøndelag. Jeg tok med bilder med kortere vintersesong, bare for å eksemplifisere akkurat det der med for bymarka, da, så har jeg sagt at kanskje 50 dager med redusert snødekk, eller 50 dager med mindre snø. Og da har man allerede i nærheten av Storsvingen, så har man lagt om skiløypa nå, med tanke... Oi, sånn! Hallo! Kommer hjelpe. Las ut her. Lagt om skiløypa, slik at den er mindre sårbar for lite snø. Men hva når det blir 50 dager med mindre snø? Får det noen sånn konsekvenser for utbygging av infrastruktur i Trondheim fremover? Det er mye som skal gjøres på området her nå. Og det blir nesten sånn at det blir en måned igjen med snø i Trondheim da. Får det noen konsekvenser? Jeg tør ikke å si det høyt, men får det det? Havstigning, det har Sten Arne sagt grundig om, og jeg hopper litt raskt over det. Bare vise igjen da de fine kartene som kartverket har kommet med nå, som alle kan gå inn og se. Se havnivå i kart. Og så kan man gå inn og leke seg både med ulike nivåer og andre ting, og man ser at både kanalen her, ny utbygging her, bryggene, Ilsvikøra, det er ganske mange sjønære områder som står, ikke i farezonen, men som kan bli påvirket. Og også i det samme kartverket her, så er det også mye annen informasjon vi kan få opp. Hvor mange bygninger som blir råket, og hvor mange veier og kilometer og forskjellig. Det er veldig god informasjon. Men så må jeg ile til å si at grunnlaget for det kartverket her er 53 cm havstigning i Trondheim. Og i det tallet som Stein Arne sa, så er det ikke lagt inn noe smelting fra Grønland eller Antarktis. De tallene der får vi sikkert kanskje i 2020-2021, etter at man har knadd mer på den nye klimarapporten til FN som nå kom i 2018. Der er de nye tallene med, men vi venter på en regional nedbryting så at vi kan bruke det i planleggingen vår. Så tenker jeg, hva med sjønær utbygging? Jeg husker ikke helt når Grilstad begynte, for jeg bodde ikke i Trondheim akkurat da, men det var kanskje på 2000-tallet. Og hva visste vi da, det vet jeg ikke helt. Men vi har jo akkurat vedtatt nå Grilstad trinn 2, med nye blokker, nye tung bebyggelse, sjønært, ytterst på spissen på Grilstad. Hva om det nå blir uvær og vi får havstigning og andre ting de nærmeste 30-40 årene fremover? Hvem må ta regninga da? Jo, det er helt nesten gitt at planmyndigheten burde nok nå ha visst. Her var jeg tok med dem eksempler fra nye planene for Nyhavna og Brattøra. Ikke glem at dette er en fylling, og så er det jo ganske viktig, som NGU sier her, at disse områdene, særlig Brattøra her, faktisk synker med 1-2 cm i året. Ikke en millimeter og sånne størrelser som vi hørte om, men 1-2 cm i året. Det er klart det må da få konsekvenser for hvordan vi skal planlegge den bydelen. Ja, jeg bare hopper videre, har litt dårlig tid. Ja. Ja. Det der med 1-2 cm synking. Du må ta med mikrofonen, Sara. Det med... Oi. Ja, hallo? Ja, bare snakk. Ja. De 1-2 cm. Fra når begynte jeg med å måle det? For jeg har sett dem stått helt oppe på Kuhøgen og stått og målt og sagt ifra om det er landmalerene, men siden når?
Har de registrert? Nå har vi folk fra NGU til stede. Jeg tror vi skal svare på det kanskje med en gang. Vi har veldig gode data fra slutten av 2015. Da har vi målinger fra hvert sjette dag, men vi har også data tilbake til 1992, hvor det er gode dataserier. Så bra nok fundament til å si at ja, det synker. Elmigitte, du må begynne å runde. Ja, jeg skal begynne å runde. Det med globale, det kommer Marit Røyte etter meg til å snakke om. Jeg hopper litt fort over disse globale konsekvensene. Jeg bare skal si en ting, at kanskje på noe lengre sikt så er det kanskje at det er de globale klimaendringene som kanskje påvirker til og med Norge i større grad enn det som vi opplever nå som mer lokalt. Bare for å komme mer inn på det. Program på NRK, mange i salen kanskje så de. Jeg bare raser gjennom New York og Tokyo. Se hvordan de planlegger her. Helt annen type byplanlegging enn det som vi har begynt å tenke i Norge, tenker jeg. Jeg synes jeg sliter med her. London har hatt mye stormflo og andre problem. Miami likeså har opphevet byggegrensa si til 4 meter nå. Og Paris og videre Frankrike bygger nå stadig ofte på flåta. Altså vi tar hensyn til det som kommer på en annen måte. Slik at, bare for å sagt det, det er veldig mye sånn teknologioptimisme der ute. Og det er jo veldig bra. Hvordan kan vi snu frykten for havstigning til noe som er positivt for fremtiden? Altså den teknologiske utviklingen her. Hvordan skal vi bygge sjønært i fremtiden? Det er spennende ting både for klima og 2050 og andre å se på. Ja, Horten er faktisk den første byen i Norge som har allerede begynt å leke seg med å tenke en utbygging, en bydel på flåte. Og ja, jeg skal tøype oppover de. Og så er siste bildet. Kommunene må påregne store investeringer i fremtiden. For det første til å vedlikeholde alt det vi har. Og hvordan skal vi bygge nytt? Da må vi legge inn litt ekstra kostnader til vannfast betong når vi skal bygge. Og så er det med, siste det med søksmål. Det blir veldig spennende fremover å se i hvor stor grad det verktøyet kommer til å bli brukt. Så da er det bare å ta sats. Tusen takk! Dette var jo veldig nyttig. Og så var det jo også ganske skummelt, for alt som er konkret og fra virkelighetens verden, det er skummelt nå. Men her ser det ut til å være mange arbeidsplasser fremover i hvert fall. Og mye å finne på, og dessuten så ser det ut som om kommunalbanken kommer til å kunne låne ut penger lenge. Så skal det dreie seg om grenseoverskridende risiko, og det handler jo om hvordan klimaendringen i andre land, som redusert matvareproduksjon, vannmangel, konflikter og migrasjon, og som det kan gi konsekvenser også for Norge og kommunene. Og dette skriver jo kommunalbanken om også her, i dette fine dokumentet som de har lagt ut på denne siden sin. Men hvordan kommer Norge til å bli påvirket av klimaendringene internasjonalt? Det skal du snakke om, og du heter Marit Finland Trøyte, og du jobber ved seksjon for klimatilpassning og lokale klimatiltak for Miljødirektoratet her i Trondheim. Det stemmer. Vær så god. Ja. Tusen takk for invitasjonen fra Kommunalbanken og Norsk Klimastiftelse. Det har vært veldig mange spennende foredrag her i dag om et vidt spekter av tema, så nå skal jeg da kort presentere grenseoverskridende klimarisiko. Jeg skal presentere en rapport som konsulentselskapet Ernst & Young utarbeidet på vegne av oss i fjor om konsekvenser for Norge av klimaendringer i andre land. Det er tatt noen viktige avgrensninger i utarbeidelsen til den rapporten. Det er at det er kun fysiske klimaendringer som er vurdert. Alt annet ligger fast. Så er det ikke gjort noe egen forskning. Man har sett på eksisterende kunnskap og eksisterende forskning og gjort en skrivebordsanalyse av hvilke konsekvenser, risiko og muligheter finnes. Så er det lagt til grunn en middels temperaturøkning. Så det av de klimascenariene som Hans Olav Hyggen presenterte tidligere, så er det som er midt på, altså RCP 6,0, som er lagt til grunn. Det er jo klart at i en verden som er stadig tettere sammenkoblet og stadig mer globalisert, så vil fysiske klimaendringer en plass kunne gi sosiale og økonomiske ringvirkninger i andre deler av verden. Og i denne rapporten så ser man på
økonomiske, politiske og sosiale virkninger i et nasjonalt perspektiv. Men sånn som jeg synes er tydelig her i dag nå, er jo at tilpasningene, de må skje lokalt. Og derfor så håper vi at denne rapporten skal være et kunnskapsgrunnlag som kan tas i bruk i kommunale klimarisikoanalyser. Først, ja, så her er de ulike temaene som man har gått inn på i rapporten. Jeg har ikke tid til å gå inn på alle her i dag, men dere er velkommen til å lese litt mer om det i rapporten. Men hovedpoenget er at man ser på Norge, hvordan Norge er sammenkoblet med andre land, regioner, innenfor de ulike temaområdene. Og hvordan er eksponeringen for klimaendringer innenfor denne samfunnsområdet? Og da basert på den analysen så ser man hvor finnes det risikoer, og hvor finnes det muligheter. Først litt om global handel. Norge er et lite land med en relativt åpen økonomi, og det gjør oss veldig sårbar for endringer i den globale handelen. Og FNs klimapanel, de anslår at får vi en økning, temperaturøkning på 2,5%, 2,5 grad frem til 2050, så vil det være en nedgang på 2% i den globale BNP, og altså store konsekvenser for den globale handelen. Og da er det jo klart at vi som er en åpen økonomi vil bli påvirket av det. Dette kartet det viser sårbarhet for klimaendringer. Det er satt sammen klimascenarioene, sammen med sosiale og politiske indikatorer. Hvor robust er man for å takle klimaendringene? Og som nok skjer, så er jo de landene som allerede har det hardt, som blir hardt rammet av klimaendringene også. Men hvem er det vi i Norge handler med? Jo, vi handler egentlig mest med dem som ligger i grønn zone. Men hvis man ser på verdikjeden til de varene som vi importerer, da er det et helt annet bilde. Da er det også inkludert komponenter fra rød og oransje zone her. Og hvis vi skal se på hvilke varer som er mest eksponert for å få endringer som følge av klimaendringene, så er det klær, tekstiler og forbrukerelektronikk, og ikke minst mat. Det var jo et spørsmål tidligere her om hva med matsikkerheten. Jo, 50% av jordbruksvarene som vi forbruker i Norge i dag, de er importert fra andre land. Det gjør oss veldig sårbare for endringer i jordbruksproduksjon, og FNs klimapanel er helt tydelig på at klimaendringene vil ha store konsekvenser for jordbruket. Og det er jo noen helt konkrete varer som de peker på at kanskje kan faktisk helt forsvinne. For eksempel sjokolade og kaffe. Hardt, men sånn er det. Så hvis du ser på arabica-kaffe, som utgjør 70% av produksjonen av kaffe i dag, så forventer man at det kan faktisk reduseres med 90% i tidsperspektivet fram til 2080. Så er det jo en vare som vi produserer mye av, det er fisk. Og i rapporten så peker man på at her er det faktisk noen muligheter. Her er det muligheter for med økte temperaturer i havet, så kan man få en økt fangstpotensial langs norskekysten. Men det er ikke et udelt bilde, for det er også risiko for at økte temperaturer kan ødelegge fiskehabitatet, og det er fare for havforsuring. En annen mulighet for Norge er jo transportruta i Arktis. Når havisen smelter i Arktis, så vil man kunne se at det er muligheter for økt økonomiske gevinster for Norge. Altså denne røde ruta fra Norge til Øst-Asia forventer man økt handel. Men her er det jo heller ikke udelt positivt. For den sårbare arktiske naturen vil jo være veldig utsatt, da, gitt at man har handelsruta gjennom der. Så det krever jo i så fall veldig sterke reguleringer og tiltak for å ta vare på den. Innenfor temaområdene finans og infrastruktur, så er det jo sånn, at det vil påvirke norske selskap og norske pensjonsinvesteringer i utlandet. Det har vi jo fått hørt om fra Åmund fra Oslo pensjonsforsikring tidligere i dag her, om det har stor påvirkning. Og innenfor infrastruktur så er jo vær og klima allerede den største trusselen.
og det vil man kunne forvente mer av, og det vil også begrense flyten av mennesker og varer over landegrensene, og vil kunne få påvirkning på den måten. Innenfor temaområdet mennesker, så har de sett på turisme, helse og migrasjon. Men det er innenfor migrasjon at vi ser den aller mest dramatiske konsekvensen. Dette kartet viser Bangladesh, og det er jo et land som opplever en sakte drukning. Over 100 millioner mennesker bor innenfor de her røde områdene som er utsatt for havnivåstigning. Nå er det ikke sånn at alle de 100 millionene automatisk kommer til Norge, men hvis vi ser på hvilke faktorer som påvirker migrasjonsstrømmene, så er det jo sånn at historiske migrasjonstrender er med å påvirke. Hvilke land har Norge fått flyktninger fra før? Jo, Pakistan, Sudan, Somalia, alle land som vil bli hardt påvirket av klimaendringene. Det er ingen tvil om at klimaendringer i andre land vil påvirke Norge. Man har oppsummert det så fint som med tre U-er. Mer usikkerhet i handel og matforsyning. Mer uforutsigbarhet i finansmarkeder og infrastruktur. Og ikke minst mer ustabilitet i sikkerhetspolitikk og migrasjonsstrømmer. Etter at vi publiserte denne rapporten, så har jo også klimarisikoutvalget satt dette temaet på agendaen. De har sett på den fysiske klimarisikoen og delt opp i direkte virkning og indirekte virkning. Den direkte virkningen her, det er klimaendringene i Norge i dag, sånn som vi har hørt om i foredragene tidligere, havnivåstigning og de store truslene fra det. Men klimarisikoutvalget sier at på lengre sikt så er det den internasjonale dimensjon, den indirekte virkningen, som vil kunne ha størst konsekvenser for norsk økonomi. Dette var jo bare en veldig kjapp introduksjon, derfor har jeg lagt med link til rapporten. Dere er velkommen til å se på den. Og så håper jo vi at dette blir sett nærmere på innenfor de ulike sektorene, slik at vi får mer detaljer inni de her analysene. Hva vil det egentlig si for fiskerisektoren? Og så har vi fått utarbeidet en rapport i etterkant som ser på hvordan håndterer Nederland, Finland, Storbritannia den grenseoverskridende klimarisikoen, og hva slags tiltak har de iverksatt i de landene. Ja, takk for meg. Det er lagt med kontaktinform til meg og til han som er kontaktperson i EU hvis dere har noe konkret om den rapporten. Takk. Tusen takk skal du ha. Er det noen som har spørsmål? Hvis ikke, så kan jeg sterkt anbefale oss å ta en titt på den rapporten. Og hvis ikke man orker å lese hele, i hvert fall ta sammendrag og de viktigste kapitlene. Ja, og så har vi også sånn frokostseminar, så hvis dere vil være en enda enklere løsning, så kan dere jo se på videoopptak derifra. Det høres ut som en kjempeplan. Så da tar dere den i lunsjen en dag. Tusen takk skal du ha. Da skal vi over til risiko, ansvarsrisiko. Og klimarisikoutvalget var jo opptatt av blant annet følgende spørsmål. Hvem skal betale ved skade og gjenoppbygging? Og hvis man fortsetter på en måte med de byggeplanene man har i Norge i dag, mange steder så ser man jo, det viste jo forrige innleder, de to forrige, tre forrige egentlig, da vil man jo komme opp i mange situasjoner om at her må det bygges opp igjen, eller erstattes, og så videre. Dette kan bli vanvittig dyrt, men dette kan du veldig mye om, heldigvis. Eivind Juncker, du er postdoktor ved NTNU Institutt for arkitektur og planlegging. Og du skal innlede om kommunenes juridiske ansvar for klimatilpassning fra et juridisk perspektiv. Så la oss håpe at alle som har lyst til å velge sine i kommunestyrene til høsten, at de også hører på dette som du skal si nå. Vær så god. Yes, tusen takk. Vi nærmer oss slutten på dagen. Det var veldig god lunsj. Takk for den. Og det var veldig god stole. Så jeg tror alle må liksom strekke seg litt, for nå er vi kommet til et knekkpunkt. Få litt oksygen ned i lungene. Vi har kommet til ansvarsrisiko, og da er det viktig å ha klart hode og klare øyne. Som det sto i programmet, juridisk ansvar for klimatilpassning fra et juridisk perspektiv, så hvis det skulle være noen tvil, så er jeg da jurist, og har drevet med dette her i en 10-års tid. Ansvarsrisiko, som...
Da vi sånn. Ansvarsrisiko, som Bjartnes var innom i morges, da risikoen for å bli gjort erstatningsansvarlig. Vi har kommet til knekkpunktet der vi ferdige med å planlegge, vi ferdige med å investere, vi ferdige med alt det. Det har gått galt, og noen må ta regninga. Da kommer juristen og advokatene inn og gnir seg hendene. For uansett hvem som må betale, så får juristen betalt. Det er ikke nødvendigvis sånn at det blir et søksmål heller. Det kan jo være at man bare har en regel som sier at du betaler. Det var interessant at Strømmen nå nesten tok på seg ansvar, eller tok på kommunen ansvaret for alle fremtidige skader. Jeg vet ikke hvor den videoen havner, men den vil jeg som kommunens advokat vært veldig interessert å ha hånd om. Poenget er i hvert fall at det som utløser dette her ansvaret da beslutninger eller mangel på beslutninger knyttet til klima. Og sånn veldig, veldig raskt grunnkurs i erstatningsrett her. For å etablere et erstatningskrav i retten så må vi ha tre ting. Vi må ha et erstatningsgrunnlag. Noen lar alle hemninger fare. Vi må ha en skade, et økonomisk tap av et eller annet slag, og så må vi ha noe vi kaller en adekvat og påregnelig sammenheng mellom disse to. Skadene, de har vi allerede sett mange av. Sammenhengen kan være litt tvilsom, men den lar vi nå ligge, men skal da ta dette med ansvaret. Ansvar for beslutninger som er nevnt, eller ansvar for vedtak, som da det praktiske i kommuner. Når kommunen for eksempel vedtar en byggetillatelse, så gjør de et vedtak. Og ved vedtak så kan det typisk være tre feil. Når kommunen vedtar noe, så bygger de på et grunnlag, en hjemmel, lov, forskrift og så videre. Det er en saksbehandling som leder frem mot det vedtaket, og man har også et faktagrunnlag. For eksempel så har vi nevnt, eller har vært innom denne bestemmelsen i plan- og bygningsloven, som sier at bygninger skal være sikre mot naturskader. Strømmen heter 28.1. Og det er da grunnlaget, den kan man ta feil av, eller man kan glemme den, eller man kan være for streng. Det kan være en feil med vedtaket. Man kan også ha en feil ved saksbehandlingen, for eksempel at man ikke undersøker klimaprofilene eller andre kilder til relevant kunnskap. Og så man kan også bare ende opp med feil fakta for grunnlaget. Ofte er det jo da en sammenheng mellom de to sistnevnte. Hvis man ikke utreder godt nok, så er det fort gjort å ende opp med feil faktagrunnlag. Spørsmålet for ansvaret, altså hvorfor kommunen eventuelt blir ansvarlig, er jo da hva som var årsaken til den feilen som oppstod. Og der er det flere muligheter. Det kan være at kunnskapen man trengte, altså man kan ha en faktisk feil kunnskap, selv om ikke man kan klandres for det. Altså det var ikke tilgjengelig kunnskap, man visste faktisk ikke. Gå 50 år omtrent tilbake, så var ikke platetektonikk noe forskerne visste om. Det var en ny innsikt som man da fikk når man undersøkte hvordan jorda oppfører seg, og så fant man ut at okay, det er noen sånne plater som driver flyter rundt på magma og så videre. Det er et paradigmeskifte i kunnskap, og det har også vært utvikling i mindre grad innenfor klimakunnskapen. Hans Olav Hyggen har vært innom det også, hvordan bedre maskiner var det, bedre programmer, bedre modeller og bedre forståelse utviklet seg over tid. Men det er ofte da sånn at hvis man gjør et fornuftig forsøk på å avklare hvilke faktagrunnlag man har tilgang til, så vil det være tilstrekkelig, selv om man da har feil faktisk kunnskap. Og så har jeg da tenkt å bruke litt tid på et eksempel, ganske ferskt, som også Bjartnes var innom. Kvam kommunestakker, de er utsatt for mye rart. Dette er bare en sånn lite eksempel på hva som dukker opp når man søker på Kvam i media. Da møkkaspredere og lange pinner og kunstnere og så like. Men det var denne som da er det aktuelle. Gjensidige har vært i retten i et par runder med Nord-Fron kommune. Fordi det var en flom i 2011 og i 2013 som vi har vært innom. Og det var en uheldig huseier som da fikk huset sitt radert to ganger på samme sted. Dommen kom i forrige uke, og som vi allerede har fått hørt, så tapte Gjensidige den saken. Kommunen slapp ansvar, selv om de da hadde gjort dette vedtaket
med å la vedkommende få bygge opp huset sitt på samme sted som det var tatt av flom samme vår. Jeg bare plassere det på kartet for de som ikke er et, vet at noen har vel, kanskje vært i området, men Kvam er et sted jeg stort sett kjører gjennom, må jeg med de, på vei hit eller dit, men dette her er da Kvam sentrum, og den røde prikken er eiendommen det er snakk om. Der kommer det da en elv nordfra, ned mot Lågen i bunnen av kartet, og splitter seg på midten, og så går en litt større del på venstre siden, og en litt mindre del av elva på, gjennom hoveddelen av sentrum. Og dette er da den store greina av elva, som da gikk over sine bredder begge gangene. Det viser seg det at det er ikke første gang det går flom opp i Kvam. Det var faktisk en ganske stor flom i 1938, og da ble det gjort ganske store forbedringsarbeider langs den store åa som den vestre armen heter. Så der var det gjort forbygningsarbeidere, det var sikret en gang i tiden. Og etter hva lagmannsretten i hvert fall klarte å grave seg frem til, så var det flombeskyttelsen, flomverket, holdt i orden i en 30-40 års tid, men så har begynt å gro litt igjen og sedimentere ned og sånt. Så det var ikke aktivt lenger, men en gang, for ikke så veldig lenge siden, så var det gjort noen tiltak der. Og så ble det da regulert til boligområdet på 70-tallet, og ble bygd sent 70 til 80, den konkrete eiendommen her, før den da ble tatt av flom i 2011. Så søkte vår helt om å få bygge huset sitt opp igjen, fordi som, skal vi se, var det Lunde som nevnte det, tro, eller var det Hyggen? Dette med loven. Norge har jo en del sære lover. En av våre sære lover er lov om naturskadeforsikring, som er sånn at hvis du har forsikret huset ditt eller andre ting mot brann, så er du også automatisk forsikret mot naturskader, og det er en hel industri med å avstemme og fordele denne risikoen mellom forsikringsselskapene som tilbyr brannforsikring. Problemet var at tidligere så dekka den naturskadeforsikringen ikke tomteverdien. Det var kun det du hadde satt opp på tomta som var forsikret. Sånn at når da Helge Hansen, som eide dette huset i 2011, fikk det totalskadd av flom, så fikk han sin naturskadeforsikring fra forsikringsselskapet. Men han hadde ikke noe penger til å kjøpe seg en alternativ tomt. Så da satt han litt med svarteper. Han hadde ikke penger til å kjøpe, og kommunen følte sikkert litt på det også, at de ønsket jo ikke at han skulle bli sittende med svarte per ved å si «Nei, du får ikke lov til å bygge opp, men vi har ikke noe alternativ å tilby deg». Som også Hyggen nevnte, så er loven endret etterkant. Det skjedde for et par år siden, sånn at nå omfatter også naturskadeforsikring en alternativ tomt eller sikring av tomta hvis kommunen kommer til at den ikke kan bebygges på grunn av fare. Så det er også en sånn risiko tilnærming til lovverket og en for så vidt en klimatilpassning av reglene. Men nok om det. Poenget er at i 2011 så var ståden at han hadde ikke noe annet sted å bygge. Han søkte da i 2011 høsten om å få lov til å bygge opp igjen, og det sa kommunen ja til. Det hørtes greit ut, synes de. Det var lagt ned noen byggeforbud og sånn litt lenger opp i elva, men siden de hadde funnet disse gamle flomforbygningene og plasteringene, så regnet de med at elva kunne ta unna, sånn at man holdt det nivået på 200 års flom, som er, og da også var, kravet for bolighus på den tiden. Så vil jo historiene sånn at i 2013 så går det nok en flom nedover dalen der, og huset går nok en gang i vannets vold. Og Gjensidige da, som fortsatt er forsikringsselskap, og fortsatt betaler ut, og fortsatt ikke har noe... Det er fortsatt ikke krav om noe annet enn annen byggetomt. De sier at nei, dette her, det kommune, det får dere kanskje ta og dekke. De var innom i tingretten, der tapte Gjensidige, og de i lagmannsretten, og ankefristen er enda ikke gått ut, så vi vet ikke slutten på den sagaen enda. Men i hvert fall, for å ta bare punktene som var i lagmannsretten, så hevda Gjensidige det, og det er de som har fulgt med, de kjenner jo da igjen de tre tingene som kan være galt med et vedtak. For det første så sa Gjensidige at loven den krever sikkerhet. 28.1 den sier at det skal være sikker byggegrunn. Og for det andre kommune så var dere ikke nøye nok når dere undersøkte dette.
Dere brukte 4 dager på å behandle byggesøknaden eller sånt nå, og dette et gammelt regulert område, og vi vet at det har gått flom, så dere burde ha undersøkt bedre. Og derfor så bygget dere på feil fakta. Hvis dere hadde undersøkt, så hadde dere funnet ut at her var det sinnssykt farlig. Kommunen derimot, ventelig, ganske motsatt holdning til dette. De sa at krav i 28.1, ja, det er noe sikkerhet, men det er jo tilstrekkelig som er ordet, og vi har bare en sånn kontrollerende funksjon, og når det gjelder utredninger, så er det egentlig tiltakshaver som skal stå for de faktiske opplysningene. Noe som i og for seg er riktig, men det fritar ikke kommunen for ansvar hvis de burde visst bedre. Men, sa kommunen, uansett hva vi hadde undersøkt og hva vi hadde gjort, så ville vi endt opp med samme fakta, for det var dette vi visste på tidspunktet. Dette, i 2011, om høsten, så trodde vi dette var greit. Og uansett, subsidiært, som juristene liker å si, så var også huseier medskyldig. Han burde jo ha skjønt. Han kan ikke bygge opp der. Så der hadde da var liksom ikke så medfølende med stakkars huseier lenger. Siste da, mulighet for å komme unna noe av dette ansvaret, for øvrig 7,5 mil som var kravet i saken. Her har jeg lugget noen flyfoto fra våre venner i Finn, og viser da henholdsvis 10, 11, 12 og 13. Det gamle huset tatt av flom, nye huset og nye huset tatt av flom. Litt sørgelig. Men illustrerende nok for hvordan det ser ut når elva går over sine bredder. Det som er mest interessant her, synes jeg jo egentlig er det første. I 2010 så ser vi veldig lite av elva. Dette her er en elv som har en kjent flomhistorikk, og som kan da være risikabel, men den er ganske tett og gjengrodd og uoversiktlig, og i etterpåklokskapens lys så ser man jo at den burde kanskje vært holdt bedre i stand. Så skulle lagmannsretten vurdere dette her, og de tok jo da utgangspunkt i normen for arbeidsgiveransvar og for erstatningsansvar, nemlig om kommunen var det man kaller aktsom, eller fornuftig, eller gjorde ting på en måte som vi som samfunn forventer at kommunen gjør ting på. Og normen, det her måtte jeg bare ta sitatet fra dommen, for jeg synes det var en fantastisk jussisk formulering, som noen venner av meg bruker å kalle det, forsvarlig ut fra den på søknadstidspunktet tilgjengelige kunnskap. Hva visste kommunen, og var det klokt å bygge på det? Momentene som lagmannsretten trekker opp, og den bygger også da på tidligere rettspraksis, var om det var noen kjente fareindikatorer. Ja, her var det jo faktisk gått flom et halvt års tid i forkant, så det var jo ikke totalt i det blå at det kunne gå en flom. For det andre, hva gjorde kommunen faktisk? Hva undersøkte de? Hvem snakket de med? Hvem og hvilke svar fikk de? Og råd og anbefalinger, type generelle ting som klimaprofiler eller annet tilgjengelig allmennkjent kunnskap, bygger også retten på. Og sist men ikke minst, så tiltakshavers kunnskap nevner også lagmannsretten. Det er et element som er diskutert også av Høyesterett tidligere, og jeg er ikke sikker på om det vil være det avgjørende i en fremtidig sak. For her er det udiskutabelt et ansvar kommunen har for å undersøke og eventuelt nekte en bygning som er utrygg. Men i hvert fall så kom det da basert på dette til at kommunen her hadde gjort det som kunne forventes. I 2011, da dette ble godkjent, så trodde kommunen med i god tro nærmest, og på en aktsom måte, at det var innenfor grensa på skadeflom, eller skade grunnet flom, maks snitt hvert 200. år. Og så gikk det da halvannet år, og så viste det seg at det var antageligvis ikke helt riktig fakta, men da var på en måte utviklingen i kunnskap som gjorde at kommunen da slapp fri. Siste bildene og samme sted ser fra til venstre der det opp samme huset, men i 79, og da ser vi at elva ikke har rukket å gro seg så veldig til, og så ser vi nå fra 2017 hvor de har gjort en litt annen vri på den samme tomta med åpne voller og vei og ikke noe bebyggelse i det hele tatt, sånn at nå bor forhåpentligvis Hansen og familien et annet og triveligere sted.
Helt avslutningsvis så det jo litt sånn krystallkule. Vi ser jo litt fremover, og det tillater jeg meg også å gjøre. Vi har de tre vilkårene for erstatningsgrunnlag i jussen. Og når vi ser på klima og hva dette kan bety for kommunen, så tror jeg pilene, akkurat som temperaturgrafene, peker oppover. På grunnlagssida, altså hva det rettslige kravet til forebygging og til tilpasning så ser vi både de statlige planretningslinjene som ble vedtatt i fjor høst, tilsvarende med Lokaliseringsdepartementet om bygging i fareområder. Også i fjor høst var det Andreassen som nevnte nasjonale forventningene. Nei, unnskyld, det var ikke deg, det var foregående. Uansett, nasjonale forventninger til planlegging påvirker også dette. Rettspraksis, Kvam-saken som vi akkurat har vært innom, og forvaltningspraksis også vil utvikle seg, som vi har hørt fra Trondheim. Så det rettslige grunnlaget skjerpes, og dermed også forventningene til kommunen. I tillegg, skadebildet er det Hygen blant annet har vært innom. Det kommer flere hendelser, det blir våtere, det blir varmere, og vi ser også at vi omgir oss med en del flere ting. Vi har finere innreda kjellere. Der det før var potetkjeller, så er det kanskje hjemmekino med anlegg for flere hundre tusener. Og sammenhengen er også en ting som utvikles. Vi skjønner noe mer, vi vet mer. Altså jeg nevnte dette med påregnelig sammenheng. Nå vet vi at hvis vi bygger på utsatte steder, så kan det godt være at tapene oppstår, og det må da kommunen også lastes for i en senere erstatningssak. Så, helt til slutt, så skal jeg bare også nevne denne, fordi at klimatilpassning er konsentrert om noen spesielle temaer, men det er også noe mye, mye større. Flere her i dag som har nevnt at det viktigste tilpasningstiltaket er utslippsreduksjoner. Og den visualiseringen her, jeg så Sparebanken hadde teipet opp alle bærekraftsmålene i trappa oppover her. En fiffig variant. Dette er Stockholm Resilience Center sin visualisering av sammenhengene mellom bærekraftsmålene. Jeg synes den er illustrerende god, fordi at i bunnen så har det plassert biosfæren, der blant vann og jord og klima, som grunnlag både for de sosiale og de økonomiske elementene av bærekraftsbegrepet. Flere også som har nevnt bærekraftig riving og bygg som elementer, og bærekraftige investeringer. Og hvis man skal se klimatilpasning som et element av den bærekraftige utviklingen, eller bærekraftig forretningsmodell, eller bærekraftig pensjonsforvaltning, hva vet jeg, så det også mange andre elementer som må med for å oppfylle bærekraften. Altså klimatilpasning er en nødvendig forutsetning for bærekraft, men ikke det samme som bærekraft. Det var det jeg hadde tenkt å si. Tusen takk. Det var mye nyttig på 20 minutter. Takk skal du ha. Er det noen som har et spørsmål før vi går videre på neste tema? Toren og Anders, der kan gjøre dere klare. Hvis ikke, så håper jeg du blir her i 5 minutter etterpå, sånn at de som har spørsmål som ikke de vil diskutere med alle, de kan ta det med deg på gangen. Absolutt. Tusen takk, Junker. Vi skal inn på aller siste post. Det dreier seg om overgangsrisiko, og vi spør, hva har utviklingen i klimapolitikk og teknologi å si for kommunenes investeringer? Og Torunn Brånå, du skal være med i denne samtalen. Du er fagansvarlig for grønn finans i Kommunalbanken, og Anders Bjartnes og klima. Så jeg kan begynne med deg, Torunn. Norge har i ulike fora og dokumenter pliktet seg til mål om å kutte CO2. Hvilke slike forpliktelser tenker du eller kan påvirke Norge og kommunenes økonomi? Vi har jo satt oss mål, vi har skrevet under en hel del. Hvordan påvirker det oss? Og så har vi forpliktet oss på både ene og andre kanten, egentlig, og veldig mye til det vil jo påvirke kommunene, som er den minste liksom, bestanddelen i det norske samfunnet. Regjeringen har jo i sin regjeringserklæring forpliktet seg til 45% reduksjon av klimagassutslipp i det som kalles ikke-kvotepliktig sektor, altså bygg, transport, landbruk, avfall. Så typisk de sektorene der kommunen enten har egenutslipp eller har virkemidler over andre sin utslipp.
Og da tenker jeg at det jo kjempeviktig med det som etter kort kalles for Paris proofing på godt norsk, altså at den tenker når den gjør investeringer i dag, om det her er investeringer som står seg i et lavutslippssamfunn, som står seg over de 20, 30, 40 årene som kollegaen min Lars hadde oppe på skjermen her i stad. For hvis ikke, så må man rett og slett regne med at det kommer virkemidler, det kommer avgifter, det kommer kanskje forbud til og med mot de investeringene som også allerede har gjort, og det kan jo bli dyrt. Så det er det ene som vil påvirke kommuner. Men som det som går på overgangsrisiko, tror jeg også vil treffe kommunene indirekte, altså det som går på arbeidsplasser, kanskje til og med bosetting, altså at folk flytter fra din kommune eller ditt område fordi at det er ikke lenger attraktive arbeidsplasser eller arbeidsplasser i de sektorene, i de områdene. Eller at det er skummelt å bo der, på grunn av noe av det som de fra Trondheim kommune og fylkesmannen viste oss. Ja, Litt grann til med dette kommunale investeringer, for det er jo dette som er innenfor avfalls- og gjenvinningsbransjen. Der kan det jo skje en del, for her er det store utslipp. Det er en del utslipp, og det er en sektor som har, altså det har jo blitt gjort mye, men det er fortsatt att en del. Og der ser vi også at det er en sektor der det er ganske stor avstand fra situasjonen i dag til målet. Da. Altså, hva tenker du på da? EU har jo i sine gjenvinningsmål, materialgjenvinningsmål, 35% materialgjenvinning innen 2035, og 65% innen 2035. Og i dag ser vi oss på ca. 37%, og det går feil vei, det går nedover. Så det vil jo si at de anleggene som man investerer i dag, som gjerne er investeringer i flere hundre millioner kronersklassen, de burde jo være gode nok for 65% materialvinning i dag. Du kan ikke begynne med det i 2034, på en måte, hvis du skal ha den andelen i 2035. Så der tenker jeg at der må det sirkulære økonomitankegangen må bedre inn. De målene som har satt seg må faktisk bli førende for de investeringene som blir gjort. Da. Og der tror jeg at kommunene kanskje i litt for stor grad fortsatt er fristilte til å velge løsninger i dag, som kanskje ikke står seg så godt i det lange bildet. Så står de liksom klare til å gjøre investeringer nå, så må de ta en ny runde, en ny kunnskapsrunde rett og slett? Ja, kanskje må det koste på seg ekstra runde nå, før den gjør noe som ikke er så lurt i det lange løpet. Det spiller noe som kanskje er litt kontroversielt her i forhold til noe som vi står oppe akkurat nå. Da. Er det lyd på den der? Nei, da må du trykke en gang til. Der. Ja, det spiller noe som er kanskje litt sånn midt i den politiske striden akkurat for øyeblikket, og knyttet til bymiljøpakker og veiinvestering og sånne ting. Det er klart at hvis du da skal gjøre store investeringer her som skal stå seg i det litt lengre løp, så kan vi jo ikke bygge byene på at vi skal sende flere biler inn. Ikke sant? Hvis det ryker nå rundt omkring i landet, de bymiljøpakkene, som innebærer at du da ikke legger til rette for mer kollektivtrafikk og færre biler inn i bysentra, så gjør vi en kjempetabbe. Og det kan, som vil ha kostnader i det litt lengre bildet, og det kan jo fort skje nå at det ramler sammen mange steder hvis ikke en har baller nok til å stå imot en del av det presset for å legge de bymiljøpakkene vekk. Lytt dere som skal velge den her. Ikke sant? Og det er igjen da, hvordan er vi priser av CO2 da? Hvordan priser vi utslipp i en sånn sammenheng? Hvis vi priser utslipp lavt, så kan vi bygge E18 i åttefelt, og vi kan bygge nye Gardermoen, altså en rullebane til på Gardermoen, og på en måte planlegge langs den retningen. Priser vi CO2 høyere i sånn langsiktig planlegging, så vil det se helt annerledes ut. Det er vel flere som har pekt på at Nasjonal transportplan har gått litt under radaren i en klimarisikosammenheng, og at den kanskje skulle tatt en liten analyse der også. Det kan vi jo ha et eget seminar om, en hel dag faktisk. Så er det dette, Anders. Mange kommuner er jo medeiere i kraftselskaper. Og du var så vidt inne på det, men jeg synes du skal prøve å forklare det en gang til. Dette med at når man er medeier i et kraftselskap, så påvirkes jo på en måte hva man kan tjene. Påvirkes av CO2-prisen, det er ikke lett å forstå. Nei, i stor grad så gjør det det. For at, altså, verdien av den norske vannkraften som jo er offentlig eid alt sammen, påvirker sterkt av CO2-pris. Hvorfor gjør det det? Fordi at CO2-pris slår inn i verdien av strøm i et nordeuropeisk, nordisk marked. Og det er fordi det er kull og gass også i dette systemet? Ja, det er fordi at hvis du da fyrer et kullkraftverk i Danmark, da,
og du får og har en CO2-kostnad på la oss si 5 euro per tonn, så utgjør det nesten ingenting. Når det 30 euro per tonn CO2 i utslippskostnad, så begynner det å hjelpe veldig. Det betyr at du har da cirka like mange euro per meg, altså da har du 30 øre per kilowattime da, i utslippskostnad, hvis CO2-prisen 30 euro. Ideelt skulle man jo hatt det sånn at man solgte ren kraft her, og så solgte man kullkraft der, og ikke mikset det sammen da. Jo, sånn er ikke i nærheten. Men poenget det at når vi da ser for oss denne økningen CO2-pris, økningen i energipriser, så blir norske kommuner og fylkeskommuner som eier vannkraft rikere. Ikke sant? De tjener mer penger på det. Hvis det da på den andre siden kommer veldig mye billig vind og solenergi inn i dette, så kan den verdien falle. For da faller vannkraften i verdi, hvis det slår inn som han Ånden Runde var inne på. Så dette her er det mange ting som virker inn, men de som sitter og eier og forvalter de her selskapene, de må sette seg inn i og se på dette her nøye. Og næringslivet som skal kjøpe denne kraften kan... Ja, de må jo også det. Men det også et annet poeng som mer sånn klimarisiko i forhold til fysisk klimaendring inn i bildet her også, som interessant, og det det at selv om vi forventer mer nedbør, og dermed skulle tro at det blir mer vannkraftproduksjon og høyere verdier, så det ikke gitt at mer nedbør betyr mer kraftproduksjon, avhengig av om den faller som snø eller regn. Ikke sant? For at vi avhengig av mye snø og mye smelting hvis det blir... mindre av det, så kan vannkraften, altså så kan det bli færre kilowattimer per liter nedbør. Så her det mange komplekse greier som alt henger sammen med alt. Her kan man faktisk nerde til øyet blir stort og vått. Så går det på dette med arbeidsplasser da, fordi at en del kommuner, det var noen som nevnte hjørnesteinsbedrifter. Jeg husker ikke hvem av dere det var, men det jo det at noen kommuner har på en måte et litt lite variert næringsliv. Hvordan kan de tenke rundt dette, Torunn? Altså, det er jo i noen kommuner så er jo for eksempel oljesektoren veldig konsentrert. Jeg tror oljepetroleumsbransjen utgjør ca. 6% av sysselsettingen på landsbasis, men det er klart at de arbeidsplassene er jo relativt konsentrert i noen deler av landet. Og da blir det jo ekstra viktig at den der har en plan for hvordan du gjør seg attraktiv for annen type næringsliv. Også er jeg litt opptatt av at kommunen ikke liksom bare lener seg bakover og sier at næringslivet får komme til oss, men at den på en måte bruker sin rolle som samfunnsutvikler, som endringsagent, tror jeg KS bruker, som jeg synes er et fint ord. Altså at kommunen kan jo være en katalysator for å gjøre det enklere å starte opp nye virksomheter, for å tiltrekke seg den arbeidskraften som trenger å komme sammen, skape de gode ideene, som gjør at den er står seg etter oljen. Her har vi jo masse erfaring å ta fra noen ti år tilbake, da, men det var jo mye arbeid med dette på 80-tallet, da mange store industribedrifter forsvant, og evnen til også å gå sammen, forskningsmiljøer, offentlige virksomheter, private selskaper og så videre, og så skape nye virksomheter rundt nye ting da, i områder som skjedde mye negativt med de store bedriftene, det viste den jo ganske mange eksempler på. Altså Mo i Rana og Kongsberg er jo to sånne steder som begge hadde veldig store endringer, og som var sånne såkalte ensidige industristeder. Men det er ikke så lett når man er i en kommune der man har på en måte hatt store inntekter. Jeg intervjuet han Arne Austreid, som bankdirektør i SR-Bank i Rogaland, og han sa det. Noe av utfordringen i en region som vår, som så involvert i olje- og gassindustri, er at det kan bli for lite fokus på alternative arbeidsplasser. Altså folk som bor der og jobber i kommunen, de skjønner ikke på en måte hvor avhengig man er dette her da. Så de hadde da vært med banken og finansiere en gründerhub, og der kriteriet var på en måte at dette skulle være arbeidsplasser som kan stå seg i et lavutslippssamfunn. Så dette må man jo ha mer av, veldig mye mer av fremover. Da kanskje det var forankring her på toppnivå i kommunene, ikke sant? At det da, at dette klimariskarbeidet er forankret på toppnivå, og at den akkurat som de store selskaper klarer å si at ok, dette er vi nå på toppen i kommunen, enten det er liksom på det administrative eller politiske nivået, vi er nødt til å ta tak i det på toppnivå, og så sette i gang sånne kartleggingsprosesser som det er verktøy som,
som Kommunalbanken og Sissel har lagd, og sette I gang de prosessene lokalt, men forankret tydelig politisk på toppen, det må da være en vei å gå for å få det til å rulle best mulig. Du har vært, ja, din tur. Nei, jeg bare tenkte at kommunen kan jo kjenne sin besøkelsestid som innkjøper, og for så vidt også som arbeidsgiver. Altså, oss finansierer jo blant annet IVAR IKS, men her store, store vann- og avløps- og renovasjonsvirksomheter I Stavanger-regionen. Da. Og så etter oljeprisfallet I 2015, så var de kjempeflinke til å ansette de her oljeingeniørene som har vært overflødige, og sette dem I sving til å finne gode kreative løsninger på på problemstillinger innenfor avløpsområdet. Da. For eksempel fordi rør rør, og du kan brukes til, til mye spennende der, så masse robotikk og kule ting som under bakken I Rogaland, på grunn av oljeingeniører. Vi skal ikke undervurdere det behovet for å skape nye jobber, da. Nei. Fordi at hvis du begynner å se på makrotall fra, fra nasjonalbudsjett og sånne ting, så det altså et enormt behov for, for nye jobber, nye, og nye lønnsomme jobber rundt omkring I hele landet. Og det vi kan, og vi kan ikke, altså det må være virksomheter som står seg på egenhånd uten støtte og subsidier på alle bauger og kanter hvis vi skal klare å finansiere alt vi vil ha av velferd. Ja, vi har vel egentlig synliggjort et voldsomt pengesluk som kommer uansett her. Det har vi fått synliggjort I dag, så ja, lønnsom arbeidsplasser vel et stikkord her. Du, Anders, har vært opptatt av dette med forbrenningsmotoren, at det mye arbeidsplasser selv I Norge knyttet til den. Ja. Ja, jeg fra Hadeland, vokst opp med Volvo 142. Altså, det klart, vi, hvis du begynner å tenke deg og se omkring, og se hvor mye arbeidsplasser som knyttet til bil, bilverster, landbruksmaskiner, hele alt som, som knyttet til at, at vi brenner diesel eller bensin I bilmotorer, og at dette her skal bort da. Over tid, altså det forsvinner jo ikke, men, men over tid så skal hele den, den sektoren endevendes. Og det kommer til å ha stor betydning på mange områder, og en god illustrasjon på at vi går fra, fra det fossile til det fornybare, og der, der mange verdikjeder kommer til å bli, bli veldig sterkt forandret. Da vi lagde dette verktøyet her, så gikk vi også gjennom en del næringer og, og plukket ut de næringene som mener at på en eller annen måte eksponert for klimarisiko. Da. Så typisk privat sektor, offentlig sektor, må vi håpe at består I stund til. Og da ble jeg overrasket over I hvor mange kommuner denne SSB-koden, som noe sånn handel med og reparasjon av motorkjøretøy, hvor mange kommuner den på topp, faktisk, når du tar bort offentlig sektor. Så det jo masse arbeidsplasser som man kanskje ikke tenker over at det direkt klimarisiko utsatt, fordi det ikke oljebransjen, men det fortsatt arbeidsplasser som får kjenne det. Så mye små virksomheter, og det har jeg forstått at... Ja, hvilke da du tenker? Jo, jeg tenker på altså, enten det lastebileiere, små bilverksteder og så videre, som da, og I en sånn digital transformasjon kanskje trua. Altså fra, hvis, hvis hele lastebilbransjen skal over på hydrogen og på el og greier, så kreves det jo større investering, kanskje større enheter da. Enn det som har vært vanlig, og at det da vil ramme, eller vil kunne tenkes å ramme mindre virksomheter, som sånn, sånn far, svenn og svoger butikk, men da at liksom skjenker eller noen av de store bedre rustet til å overta den logistikken, fordi at det krever større kapitalinvesteringer og mer kompetanse for å drifte det. Så har man dette med å være tidlig ute, for det jo et fin ord, liksom, at man skal gå foran og være pioner, men det kan også bli himla dyrt. Vi har jo eksempler på dette fra Hordaland, for eksempel, som har vært tidlig ute med elferger. Det har ikke vært noe billig fornøyelse. Det også en form for risiko, da. Det klart, og det var jo den, den historien vi så her fra solcellene til, om REC og REC Silicon I USA. Det jo et sånt, på det store bildet, et kjempepoeng. Nå skal, jo, ikke sant, jo uten handelskrigen USA og Kina, så ville det sett bedre ut. Den, den saken da. Men det som konkret med Hordaland der, vel det at de har da kjøpt, altså vært tidlig ute, må ta en større regning enn nummer to i utrulling av disse fergene. Og det betyr at, at liksom et samfunn som større enn den fylkeskommunen må være med å hjelpe til å ta de grunnlagsinvesteringene som innebærer at det dyrere å være nummer en eller nummer to og tre da. Et av de siste spørsmålene nå, det går på omdømmerisiko. Fordi at overgangsrisiko, det medfører jo også omdømmerisiko. Men hvordan kan en kommune treffe seg det?
Jeg tenker jo at det her med klima, miljø og bærekraft er jo utrolig viktig, særlig for unge, og særlig for damer, viser det seg i sånne undersøkelser. Og for eksempel er det jo viktig nå i valget arbeidsplass, at du velger en arbeidsgiver som har det her på agendaen. Og det er ikke utenkelig at du også vil velge som privatperson, altså kommune, etter hvor er du føler at du møter et fremoverlent samfunn som er liksom endringsivrig, da, og ikke bare stille seg på bakbeina og vente på at det skal gå over. Og det samme gjelder også for næringslivet, tenker jeg, at hvis du ser etter et nytt sted og etablerer et kontor, for eksempel, så vil jo det omdømme kommunen har kunne spille inn der. Så kanskje tilbake igjen til bymiljøpakkene, altså de kjørte biler over rådhusplassen, og litt lenger tilbake så kjørte de biler gjennom Folketeaterpassasjen i Oslo. Det gikk an. Jeg er ganske sikker på at altså det å bygge byer med bomiljøer som er attraktive for folk og ikke for nødvendig, altså liksom det er ikke liksom det å transportere seg med bil er det viktigste en ser på når en tenker planlegging, da, at det vil være en sånn type omdømme komponent i dette her. Men mange er din tur? Nei, jeg tenker jo at det er en veldig oppsida da for kommuner, for altså ser du det er litt grann sånn kniving om å være den grønneste kommunen, grønneste landsbyen har vel sett eksempel på, og jeg tenker at det er en veldig positiv driv da. Hvis de kan konkurrere om å være den mest attraktive, mest bærekraftige, mest fremtidsrettet på det feltet her, så vil det jo være en oppside for Hurdal da, for eksempel, som var en liten kommune som kanskje sleit med litt sånn Oslo-syndromet, litt for nært Oslo til at de klarte å etablere noe selv, og så bestemte de seg for å bli den bærekraftige landsbyen og på en måte lykkes med å etablere det som en greie da, rett og slett. Det er noe folk forbinder med Hurdal. Ja, for det er en del muligheter også her, må ikke se bort ifra det. Nei. Men da må man jo ha litt fremoverlente politikere, og de skal jo velges nå til høsten. Jo, men jeg tror det er helt riktig at det er så mye bra konkurranse, så mye bra initiativ, så mye bra ting som skjer overalt, og jeg tror det er superbra at du har nettopp har det driver fra de store byene, at de både Oslo, Bergen, Trondheim, Stavanger og så videre, alle vil ligge først i den løypa. Og også at det er ønske, at det er tverrpolitisk. Altså på den måten at dette ønsket om å være best, det går på kryss og tvers i forhold til rødt og grønt og blått. Det tror jeg er kjempebra i den sammenhengen der, at du har et sånt drive, det stopper ikke opp om du skulle få et skifte i en by eller en kommune, fordi at alle vil. Stikkord her er også samarbeid, tenker jeg, også mellom de politiske partiene, men det er jo en svær oppgave. Er det noen som har spørsmål til dette her? Rekk opp hånda, og hvis ikke så vil jeg si, der ligger flere av de ute, ta de med deg på jobben og del de ut, det er lettlest, men der står, ja, der er flere steder der kan jobbe videre eller se videre på andre nettsider basert på denne her. Så abonner på Energi og Klima. En gang i uka så sender vi nyhetsbrev med aktuelle saker knyttet til dette temaet og annet innen energi og klima. Nettsider til Kommunalbanken har dere jo allerede hørt om. Og tusen takk for at dere brukte dagen her. Vær så god, reis deg opp og si navnet ditt. Ja, det er mitt inntrykk er ja, men bevisstheten er høy. Men så kan du spørre, i hvilken grad trekkes det konklusjon, altså tar man konsekvensen av den høye bevisstheten? Det kan det jo være mer så som sånn her og der, ikke sant? Men at det er sterk, eller god og utbredt forståelse at vi står overfor en kjempestor en krise, et problem som vi er nødt til å håndtere, det mener jeg. Og det skulle bare mangle da, ikke sant, hvis vi går tilbake da, til Gro Harlem Brundtlands tid da, eller til Margaret Thatchers tale til FN i 89, så har vi jo hatt da 30 år på oss til å skape den bevisstheten, så det er jo egentlig bare, altså. Så man har kunnskap, men ja, det gjenstår noe på handling, ja, det kan vi jo si, det kan vi si. Klimagassutslippene gikk opp i fjor, ja, i Norge. Skulle de si noe mer? Nei, jeg bare tenkte på, det er jo flere eksempler på noen kommunestyrer som har vet at det er klimakrise. Og det skulle en jo tro at det var ganske forpliktende for de andre tingene som en da på en måte vedtek i det videre da. Men nå så jo, det var vel et eksempel fra Bodø som vedtok klimakrise. Og på samme kommunestyremøte vedtok utbygging av et stort hotell i et tidligere vernet friluftsområde. Eller at de samme dag som de ba om å få det mest ambisiøse klimaplanen i Norge, jeg vet ikke at de ville doble cruisetrafikken
inntil Bodø. Så, og ikke for å henge ut Bodø, jeg tror dette er veldig illustrerende for den klemma lokalpolitikere står i, da, fordi du ønsker jo vekst, du ønsker jo på en måte å ha en god økonomi, samtidig som du prøver å ta inn over de realitetene. Men da blir det flere og flere verktøy da, som man kan bruke for å si, ok, er det vi går satser på nå, står det seg i en sånn langsiktig sammenheng? Er dette noe vi kan være rimelig trygge på at er bærekraftig næringsvirksomhet også 20, 30, 40 og frem i tid? Og det går an å få hjelp til fra altså, forskjellige sånne type analyseverktøy som er tilgjengelige, som jeg tror kan gjøre at en da sier, ok, skal vi fly kinesere inn til Ålesund og så kjøre elbåt inn til Geiranger? Det er kanskje ikke tingen. Det er bedre å få da flere tyskere til å komme og være litt lenger. Dette merker jeg. Her kommer det til å bli store diskusjoner. Men før vi gir oss helt i dag, så vil jeg bare nevne nyvinningen i Trøndelag, som da er klimapartner i Trøndelag, og du er sjefen. Der sitter du kan reise deg. For de som jobber i det private næringsliv, som har lyst til å være med og så forplikte seg til klimakutt, de kan henvende seg til den mannen der. Og så, takk for samarbeidet med fylkesmannen i Trøndelag, Trondheim kommune, Kommunalbanken og Klimastiftelsen. Vel hjem, og så gjør en god jobb. Supert!